God morgen og hjertelig velkommen alle sammen til denne klimafrokosten her på Grand Hotel om klimakrisa og internasjonal solidaritet. Og da er det veldig oppløftende at det er så mange som er kommet for å diskutere dette temaet. Og så er det også veldig oppløftende at vi har et stort digitalt publikum som følger med. Mitt navn er Anne Hjortveit, og jeg har vært veldig heldig å få være prosjektleder for dette prosjektet siden starten av. Og Norske Klimastiftelse, det er, som mange av dere vet, det er Norges grønne tankesmie, og vi arbeider under redaktørplakaten som handler blant annet om redaktørens uavhengighet. Vår ansvarlige redaktør, det er Anders Bjartnes som sitter der. Og vanligvis så pleier vi da å holde oss i mer, hva skal jeg si, nøkterne omgivelser. Men siden vi bestemte dette arrangementet da det fremdeles var smitteverntiltak, så om vi tenkte at det kom til å komme en del, så bestemte vi oss for å ha det her i dette fine lokalet. Og det passer i grunnen greit, siden vi i dag feirer at vi har fått lov til å holde 50 klimafrokoster. Og akkurat det siste der, det er vi veldig påpasselige med å takke Kavli-fondet for. Og fondet har støttet vår kunnskapsformidling og saklige tilnærminger til mange av de dilemmaene som klimakrisa innebærer. De har støttet det i flere år. Og verden og Norge, de står jo overfor, vi vet jo det at de står overfor store utfordringer når energisystemene skal endres. Det er et voldsomt rigg globalt, og dette skal jo skje helst i rekordfart. Og da er jo egentlig det eneste som nytter, er jo også å snakke sammen, og så finne en form for da felles grunn, basert på fakta. Og det kan vi invitere til, takket være Kavli-fondet, så tusen hjertelig takk til dere. Så vil vi jo takke de hundrevis av forskerne og næringslivsledere og toppolitikere som har bidratt på våre frokoster, også vårt store publikum gjennom flere år. Og ved denne lille milepælen så hadde vi lyst til å ta opp et tema som veldig lett kommer i skyggen av de mer hjemlige diskusjonene som ofte handler om diesel- og bensinpris, CO2-avgift, strømpris, flyavgift og mange andre stridstemaer som får store overskrifter og mange avisforsider også. Så det vi ville ta opp i dag er en sak som egentlig er litt ubehagelig, for den krever en god del av oss, og klimakrisa, for de som har mest eller minst forutsetning for å gjøre noe med den, er de vi skal snakke om i dag. Og også de som har minst forutsetninger for å verne seg mot de problemene og utfordringene som kommer i forbindelse med klimaendringene. De skal vi snakke om i dag. Det finnes jo da altså en annen verden av mennesker som må bære byrdene med tørke, flom og ødelagt infrastruktur, ganske enkelt fordi at den rike delen av verden ikke er villig til å gjøre noe med problemet. For man vet hva man skal gjøre, men man har altså ikke vært villig til å fase ut olje, kull og gass fort nok. I politikken ellers så handler det jo mye om å finne de gode løsningene for å redusere folks lidelser, gjøre folks hverdag bedre og folks velstand og velvære bedre. Men så langt har man altså ikke kommet når det gjelder klimapolitikk. Der dreier det seg enda ikke om det. Så det er en lang vei å gå. Og så vet vi jo at jo lengre vi utsetter de tingene som skal gjøres, jo verre blir livsvilkårene mange steder i verden. Det skal vi straks høre om. Så da er det jo veldig meningsfullt å få arbeide med dette temaet, og særlig i dag som temaet dreier seg om internasjonal solidaritet. Og tusen takk til dette fantastiske panelet av innledere og politikere som vi har her i dag. Helt topp at dere stiller og deler av kunnskap. Og første innleder i dag, det er jo vår helt ferske utviklingsminister, Anne-Beate Kristiansen Tvinnereim. Du kan egentlig bare gjøre deg klar. For så vidt vi skjønner, så er dette ditt aller første oppdrag, utenfor murene, holdt jeg på å si. Så du har jo da flyttet inn i Utenriksdepartementet, og gratulerer med det vervet og den tillitserklæringen, og velkommen til deg. Og de av oss som har fulgt med deg i noen år, vi vet jo at det, eller vi kan vel si det sånn, at vi har vel aldri tvilt på ditt engasjement når det gjelder akkurat dette temaet her i dag. Ditt engasjement for solidaritet med den fattigere delen av verden. Men hvordan kan man da angripe temaet klimakrisen og internasjonal solidaritet fra ditt ståsted som statsråd i det rike oljelandet Norge? Det skal du få lov til å snakke litt om. Vær så god, Anne-Beate.
Tusen takk. Tusen takk, Anne. God morgen, alle sammen. Det føles veldig bra å være nettopp her i dag. Og det er riktig som du sier, det er første gang jeg våger meg utenfor murene etter at jeg ble kastet inn i denne sentrifugen der og få en ny jobb i regjering. Og ikke bare har jeg fått den jobben jeg kanskje brenner aller mest for, men jeg får holde mitt første innlegg om de enkeltsakene som jeg brenner mest for. Klima, mat, bekjempelse av fattigdom og flukt. Og jeg får lov til å lytte og lære av noen av de som kan mest om det feltet her i dag. Jeg har sagt til media, det høres kanskje litt sånn pretensiøst ut, men jeg har sagt til media at det er drømmejobben. En av grunnene til at jeg har sagt det er også fordi at jeg har fått med meg et krystallklart mandat fra Hurdalsplattformen. For der står det at utvikling og klima skal integreres tettere i norsk innsats, og at innsatsen for disse temaene skal styrkes. Og den jobben er jeg veldig spent på å aksle. Drømmejobb, men også en veldig tøff jobb. Ikke bare skal jeg hoppe etter Wirkola. Wirkola sitter her i dag. Takk for sist, Dag Inge. Og så skal jeg også få lov til å snakke etter en annen Wirkola. Det er jo en som har hatt samme jobb som meg før, nemlig Anne, som var leder i Senterungdommen for 30 år siden. Ja. Den har vi også delt. Ja. Verden har aldri vært tettere sammenbundet enn den er nå. Og utfordringene, problemene, snubletrådene er viklet inn i hverandre. Og så har vi heller aldri hatt dårligere tid enn vi har nå. Vi har en klimakrise, vi har en naturkrise, vi har en sultkrise, vi har en humanitær krise. Og så har vi 17 bærekraftsmål som vi skal nå på 9 år. Og på toppen av det så har vi da fått et virus som har mutert inn til å bli en sosioøkonomisk krise. Fordi at pandemien har både forsterket og forstørret og forverret den urettferdigheten som vi ser i verden rundt oss. Det den nye regjeringen har sagt er at vi skal videreføre de stolte tradisjonene vi har i norsk utviklingspolitikk. Vi skal være en forutsigbar partner internasjonalt, men vi skal også sette inn et ekstra støt på noen felt. Og de feltene er da særlig klima og klimatilpassing. Det er matproduksjon og støtte til verdens småbønder, og det er fornybar energi. Og i en ellers ganske komplisert verden så er det et ganske enkelt regnestykke som ligger til grunn for den prioriteringen. Alle de 17 bærekraftsmålene er like viktige. Men med den satsingen vi har lansert nå, så prøver vi å treffe de av bærekraftsmålene hvor framgang vil forårsake mest mulig framgang også på de andre målene, hvis dere skjønner hva jeg prøver å si. For det er det utviklingspolitikk anno 2021 er nødt til å handle om, å skape de positive, selvforsterkende ringene i vannet som gjør folk i stand til å skape sin egen bærekraftige utvikling. Fordi at bærekraft, det betyr også at et land, at et folk får kraft til å bære utviklingen selv på en klima- og miljøvennlig måte. At de kan levere på ansvaret for å nå målet for sin egen befolkning på sikt uten støtte utenfra. Klimaendringene påvirker jo konfliktmønstre, det påvirker allianser i verden, det påvirker styrkeforhold. Og en mer rettferdig verden, det må bygges på lavere utslipp, på ren energi og på en matproduksjon som er bærekraftig og miljøvennlig. Vi står overfor noen dramatiske tall. 800 millioner mennesker sulter. 270 millioner står foran umiddelbar risiko for hungersnød. 3 milliarder mennesker har ikke råd til sunn ernæring. Vi vet hva det også betyr for den langsiktige utviklingen til et land. Og så forsterkes den krisen av konflikter og klimaendringer, som i sin tur da forsterker konfliktfaren i seg selv og utsikten til å nå bærekraftsmålet. Og så finnes det en halv milliard småbønder i verden. Og hvis dere tillater, altså, hvis vi ser på kampen mot fattigdom som en krig, så pleier jeg å si at
Hvis vi kan sette inn en her bestående en halv milliard småbønder inn I den krigen, da har vi, massive ressurser tilgjengelig. Og investeringer I småskala landbruk, det vet vi gir dobbelt så stor effekt som annen bistand. Samtidig som det styrker lokale verdikjeder, det skaper ringvirkninger for lokalt næringsliv, for helse, for ernæring. Klimaendringene rammer oss alle sammen. Det rammer allermest de sårbare, og det rammer de som skal skaffe seg sitt levebrød fra å høste og forvalte naturressurser når naturen blir stadig mer labil. Derfor skal klimatilpassing være en sentral del av vår utviklingsbistand. Jeg veldig opptatt av å ta føringene fra Paris-erklæring på alvor, også når det gjelder budskapet om at finansiering av utslippskutt og tilpassing, det må være balansert. Det en krystallklar melding fra utviklingsland, og det har vi lyttet til. Og for å komme tilbake til bøndene, de trenger pålitelige klima- og værtjenester, de trenger tidlig varsling, de trenger sosiale sikkerhetsnett, de trenger finansieringsordninger, ikke minst trenger de kunnskap om god agronomi under nye klimaforutsetninger, og tilgang til såkorn, irrigasjon og andre innsatsfaktorer. Et annet satsingsområde for regjeringen, det tilgang til fornybar energi I utviklingsland. Ren energi skal gjøres til en hovedsatsing, blant annet gjennom å omgjøre olje for utvikling til energi for utvikling. Og en viktig del av det arbeidet også å samle norske energiaktører I en koordinert satsing på det området. Og gevinsten ved det jo helt opplagt. Tilgang til energi for verdens fattige, samtidig som vi kan bidra til det teknologilipet over de fossile løsningene. Og så det et annet underkommunisert aspekt, nemlig at de langsiktige energikostnadene da for disse samfunnene vil reduseres. Vi må bare håndtere, altså vi skal bidra til å håndtere de pukkelkostnadene som påløper I en periode. Så vi må skape ringvirkninger, og vi må fylle gap. Og da snakker jeg om gap mellom rike og fattige, mellom ressursbehov, mellom offentlig-privat finansiering, mellom langsiktig utvikling og humanitær innsats, og ikke minst mellom siloene. Og der det tror jeg, altså der nikker vi alle. Det ingen lett jobb, men det faktisk egentlig jobb nummer en for oss som politikere, hvis vi skal nå bærekraftsmålet. Vi kommer aldri til å kunne utrydde sult, fattigdom, redusere antall mennesker på flukt uten å skape en fredeligere verden. Så Sikkerhetsrådet og vår plass der må også være sentral I fattigdomsbekjempelsen. Og så ser jeg frem til å spille på lag med alle gode krefter fra sivilsamfunnet, fra næringsliv, fra forskning. Det har vi en stolt tradisjon for I Norge, et av våre fremste fortrinn. Og derfor så jeg så glad for å være her I dag, og gleder meg til å lytte så lenge jeg kan få lov til å være sammen med dere. Og vi har ingen tid å miste. Tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha, Anne Beate Kristiansen Tvinnereim. Og da kan vi vel egentlig bare si all mulig lykke til I kampen om kronene. For dette dreier seg jo også om en form for prioritering, ikke minst de neste to månedene I Storting og regjering. Takk skal du ha, og velkommen igjen så fort du bare kan. Da vi bestemte oss for dette temaet I dag, og skulle sette sammen et godt program, så var det jo Jan Egeland selvfølgelig som sto øverst på lista med en eneste gang. Og det ganske naturlig. Jan Egeland har jo engasjert seg for verdens fattige og de mest utsatte I mange, mange år. Du kan bare komme hit. Blant annet så har jo du vært vicegeneralsekretær I FN og generalsekretær I Røde Kors. Og nå du generalsekretær I Flyktninghjelpen, og det en organisasjon som hjelper mennesker på flukt I hele verden. Og så har dere imponerende, det 15 000 hjelpearbeidere globalt? 16 000 år. Ja, det et enormt tall egentlig, for dette jo en norsk organisasjon, ja. Og klimakrisen den forsterker jo mange av de krisene vi har allerede.
og som dere jobber med I det daglige. Og det det du skal innlede om under titlen «Slik kaster klimaendringer og katastrofer verdens sårbare på flukt I dag». Tusen takk for at du kom. Takk. Ja, takk til dere virkelig for å sette dette spørsmålet på dagsorden I dag. Merker meg at det nummer 50 av frokostene, og at det har vært få om noen om den internasjonale dimensjonen. Før, det mitt skjønn, den internasjonale globale dimensjonen, som utviklingsministeren var inne på, den mest sentrale for I og rundt klimakampen. Så jeg håper de neste 50 frokostene blir internasjonale. Jeg kommer til å ha to hovedbudskap I dag. Jeg kommer til å ha noen slides her, som forhåpentligvis kommer opp. Budskapene som følger. For det første, I Norge klimaendringene foreløpig små og relativt lite merkbare for folk flest. I de landene vi jobber som flyktninghjelpen og andre humanitære organisasjoner, vi har 16 000 feltarbeidere nå, det et spørsmål om liv eller død I dag. Det en enorm kontrast hvordan klimaendringene rammer verden. Her det et kart over hvor vi har operasjoner I dag, flyktninghjelpen, og det gjennomgående her jo at det land I såkalte komplekse nødsituasjoner, complex emergencies, hvor det konflikt, vold, dårlig styresett og naturkatastrofer oppover hverandre. Og det et belte, stort sett, midt I verden, hvor disse situasjonene verst. Vi en internasjonal organisasjon med hovedsett I Norge, har hatt arbeidsspråk engelsk nå I mange år. Derfor vil slidene være på engelsk. Jeg skal snakke norsk. En av grunnene til at vi har vokst mye jo at vår målgruppe har, som mennesker på flukt fra vold og konflikt, har økt så voldsomt. Da jeg begynte I flyktninghjelpen I 2013, var det 42 millioner mennesker kastet på flukt fra krig og vold. Nå det 82 millioner. Da det to ting å si om dette. Vi har mye mindre som hjelpeorganisasjoner per flyktning I de såkalte nærområdene. Der har det ikke vært noen fordobling av hjelpearbeid siden 2013. Og det andre at samtlige land I nord, herunder Norge, har aldri mottatt en mindre andel av mennesker som flykter enn nå. Norge har mottatt mange færre enn det vi gjorde da det var halvparten så mange som var på flukt. Og det fordi at det umulig å komme fram til Norge på grunn av piggtrådgjerdene som nå bygges opp over hele Europa og rundt Europa. Dette relativt velkjent at det mye krig I verden. Det 12 millioner mennesker som har flyktet I og rundt Syria. Det som litt mindre kjent dette her, og da går vi inn I temaet nå. Det altså rekordmange som flykter på grunn av krig og konflikt. Det rekordmange som flykter på grunn av naturkatastrofer. Vi har, flyktninghjelper har et senter som heter IDMC, Internal Displacement Monitoring Center. 35 eksperter I Genève dokumenterer internflukt. Både de som flykter I sitt eget land på grunn av krig, og de som flykter på grunn av naturkatastrofer. Dette våre tall. Blåe sirkler, naturkatastrofeflukt, oransje krigsflukt. Tre ganger så mange flykter nå på grunn av naturkatastrofer som på grunn av krig. Og I mange land, spesielt I Afrika og Midtøsten,
samtidig flukt på grunn av begge deler. Jeg var nylig i Afghanistan. Fryktelig tørke. Fryktelig krig. Nå en dramatisk maktovergang. Ellers i stort har veldig mye av naturkatastrofene rammet asiater. Og det er dels fordi at det der de store befolkningskonsentrasjonene er. En måte å si det på altså, hvorfor flykter så mange på grunn av naturkatastrofene? Jo, igjen, trippeleffekt. Mange flere mennesker i en voksende verdensbefolkning bor mer eksponert, altså farligere, langs elveleier i delta og så videre, i en tid med mye mer ekstremvær. Trippeleffekt, dette vil vi da se mer av. Verdensbanken, delvis med våre tall fra flyktningehjelpen, har ganske fryktinngytende fremtidsscenario. I 2050 vil 216 millioner mennesker bli fordrevet av naturkatastrofer. Det vil være antallet som nylig fordrevet. Naturkatastrofe fordrevne kan i større grad enn krigsflyktninger returnere når flommen går tilbake, når jordskjelvet har lagt seg. Sjelden faktisk der tørken har vært hard. Men trenden altså veldig, veldig klar. Vi får ikke en jevn stigning, vi får en eksponensiell økning i antallet mennesker som fordrives av naturkatastrofene. Jordskjelv ikke en klimadrevet, det ganske konstant i antall, naturlig nok. Det de klimadrevne, flom, orkaner, jorderosjon, tørke, som får folk til å flykte. Og så kommer vi til poenget som utviklingsministeren også inne på. Det ikke i Europa eller i Nord-Amerika, hvor det mye ekstremer. Mennesker kommer til å flykte. Det der hvor menneskene sårbare, de kommer til å flykte, fordi de har så lite robusthet. Afrika, Sør-Asia, Øst-Asia, og ikke minst Afrika. Og da kom vi inn på rettferdighetsdimensjonen. Dette denne Notre Dame Global Adaptation Initiative Country Index, GAIN, som den også kalt for, som viser grad av sårbarhet for oss i menneskeheten. Det en trend? Ja, det en veldig klar trend. Der hvor det har vært veldig mye utslipp som har skapt den globale opphetingen. Det ikke oppvarming vi snakker om, det oppheting nå. De robuste land som blir senere rammet. Så her den tese 2, jeg sa jeg skulle ha to hovedteser. De som gjorde mest for å skape klimaendringene blir sist og minst rammet. De som gjorde minst for å skape det blir først og hardest rammet. Norge, land som Norge, USA, Kanada, Tyskland og så videre, som virkelig har kjørt på opp gjennom historien, veldig robuste land. Det har liksom blitt feil det at vi så veldig sårbare. Vi ganske robuste. Jeg var her i Burkina Faso, da de mest sårbare landene, som FN-utsending, det noen år siden, altså, og skulle skrive en rapport for FNs generalsekretær om klima og konflikt, og da møtte jeg jordbruksministeren i Burkina Faso og spurte hvor stor grad kan du se endringer? Så sa han, jeg ser endringer hver eneste avling, hver eneste vår, hver eneste høst. Regnet kom ikke når det normalt kom. Tørkeperiodene lengre og mer intense, og så videre. Men nok om meg, la meg snakke om deg, sa han.
Ja vel, ja, for var det riktig du kom fra Norge? Ja, ja, jeg har en stensil her, så tok han opp en gammel lefsende stensil, var noen år gammel. Nå skal vi se, for her står det utslipp per innbygger og så videre. Og Burkina Faso nest lavest i verden. Og dere topp fem. Hva har du å si til dette? Liksom? Altså, jeg tror denne klimajustice-dimensjonen må være sentral i Glasgow. Det en direkte link altså, mellom vårt brød og deres død, om du vil. Og så har vi denne doble effekten som slår voldsomt hardt til for oss som står midt i orkanen i flyktninghjelpen. Vi er blant verdens største hjelpeorganisasjoner i krigssoner nå. Og da sier den internasjonale Røde Kors-komiteen at de 20 landene som mest ranket på den sårbarhetsskalaen jeg nettopp viste, 12 i krig. 12 av det. La meg ta noen landeksempler. Tiden flyr. Dette Lake Chad-sjøen. Altså alt det som liksom mørk farge, var i 1972 sjø. Altså det var gigantisk. Altså det flere hundre ganger Mjøsa i hjertet av Afrika. Og den har vært der i uminnelige tider. 2018, hvor Lake Chad-sjøen da? Altså den er borte i Niger, den er borte i Nigeria, den er borte i realiteten i Kamerun. Den egentlig nå bare her i Chad. Jeg reiste på tidligere FN-tilværelse en gang, på samme turen som jeg nevnte, til Niger for å se på konsekvensene. Da var jeg her oppe i Lake Chad-området i Niger. Og der var det en fiskerlandsby som var i en ørken. Det var liksom fiskemottak, og her lå fiskebåtene. Det var ørken. Og vi kjørte rundt en dag, så på konsekvensene, og rundt på sanden i ørkenen, så lå det små blåskjell, eller det var ikke blåskjell, små skjell. Konkylier, og så videre. Altså, det bare klimaendringer? Nei, det ikke bare klimaendringer. Det er også den triple effekten altså, som jeg nevnte. Mange flere mennesker tar imot vannet til irrigasjon og annet, så de elvene som renner ut i Chadsjøen bringer mindre vannet blir forbrukt på veien, men det også mindre regn, og det mer uforutsigbart. Dette har enorme konsekvenser når det som var en sjø blir en ørken. Og så har vi Afghanistan. Jeg var i Afghanistan i begynnelsen av denne måneden. Der har vært Taliban har tatt over. Befolkningen egentlig i et fritt fall, sosialøkonomisk. Altså det ikke bare kvinnerettigheter som i et fritt fall. Det økonomien. NATO-landet løp mot døra, og sivilbefolkningen ble igjen. Og da det kjent, altså Talibans politikk kjent, krigen, terroren med IS og sånt kjent. Som litt kjent dette her. Det vi som jobber for fordrevne på grunn av en helt forferdelig tørke, spesielt i det vestlige Afghanistan. Det til Bagdis. For en av de stedene det tilfeldig, muligens ikke, men altså, Bagdis et område som ekstremt konservativt. Det der vi ikke enda har klart å forhandle fram rettighetene for våre kvinnelige ansatte til å begynne å jobbe. Alle andre provinser har vi klart det. Og det også der hvor det fattigst og mest nå tørke og elendighet. Det var mennesker altså fordrevet til det området, både i disse miserable teltene. Dette bildet av en av de gjenværende kildene, og der det menneskene og husdyra slåss om det siste vannet. Så når du henter vann i en jerrykanne for å dra hjem og drikke, og det er da husdyr
avføring i stort monn i samme vann, da går det dårlig for helsesituasjonen. Så det liksom, det realiteten i dag i Afghanistan. Det klart mer ekstreme, og i Afghanistan det da klart mer tørke. Et annet av disse landene hvor vi opererer i, Irak. Dette denne elva Al-Huwaisa. Altså det er grenseområdene mellom Irak og Iran i sør. Noen av gamlinger som meg vil huske at denne forferdelige Iran-Irak-krigen var i dette området. Vi hadde mye hjelpearbeid i sin tid. Og grunnen til det var så lenge kamper der var at det sånn myrland, marshland, sump. Og masse elver, masse sump og så videre. Dette sand, den borte, elven. Og vi hadde nettopp en rapport, Flyktninghjelpen ute, om at 7 millioner i Irak mistet drikkevannskildene sine på grunn av dette nå. Ikke 70 000, 7 millioner. Flere enn i Norges befolkning. Og Irak har altså alle problemene knyttet til krig, mismanagement og så videre. Er det bare tørke vi holder på og møter? Nei, det er Somalia. Et område hvor vi jobber i det sentrale Somalia, nord for Mogadishu. Her var det tørke. Sånn ser det ut nå. Altså, ekstremt vær, repetitivt nå i de områdene hvor de mest sårbare bor. Ok, så da spørsmålet, for å bruke Lenins spørsmål, hva må gjøres? Jo, en del ting må gjøres. For det første må vi se på oss selv her. Så i vår globale Norwegian Refugee Council, flyktninghjelpens globale strategi nå, har vi kommet frem til at det er konsultasjoner og Zoom-møter over hele verden. Vi må redusere vårt fotavtrykk som en stor organisasjon som ser konsekvensene av klimaendring. Da kan ikke vi kjøre på som før. Og det andre at vi må adressere virkningen av klimaendringene på de fordrevne som vi hjelper. Altså, vi må gjøre dem mer robuste. Og så har vi nå etter hvert noen andre organisasjoner også, en pledge, et løfte om at vi skal gjøre oss selv og de vi hjelper, og de organisasjonene innen videre, in the wider humanitarian sector, carbon neutral. We support UNHCR's challenge to provide all refugee settlements and host communities access to clean energy by 2030. Altså, flyktningene må få grønn energi. Vi må jobbe for å bli klimaneutrale. Begge deler meget krevende, men meget nødvendige. Så hva gjorde vi da? Jo, med hjelp fra Grieg Foundation her i Norge, så har vi nå jobbet mye for å finne ut hva produserer jeg som generalsekretær i Flyktninghjelpen og alle våre ansatte. Dette er altså 17.133 tonn med CO2 emissions. Det er ganske mye. Og da er det flighter, international, domestic og så videre. Vi har 1100 kjøretøyer. Vi har flere tusen dieselgeneratorer og så videre. Vi må finne ut hva forårsaker vi, og så må vi angripe dem systematisk, disse kildene. Nå har vi gjort en tilleggsstudie sammen med BCG pro bono, som vi også ser på logistikkjedene og virksomheten vår. Og det, da blir det virkelig komplisert. Da blir det egentlig mange doblet våre utslipp, for vi bygger tusenvis av nødboliger for flyktninger. Og vi bruker sement i mange av disse. Sement en
kjempeutslippsfaktor. Kan vi gjøre det like bra og like robust uten, vil være et av spørsmålene. Så, hva kan vi gjøre for de vi hjelper, for flyktninger og fordrevne? Først er altså, miljøanalyse. Må alle bli flinkere på å finne ut hva er konsekvensene av det vi gjør? Hva er konsekvensene av å bygge sånne plasser som dette, som er flomutsatt? Det er enorme konsekvenser. Det er jo dårlig bistand, for eksempel. Eller bygge, eller ha folk som kommer på et sted, flykter til et sted, og så viser at det er ikke grunnvann til å klare en leir som kan være der i 10, 20, 30 år. I tillegg til miljøanalysene, så må vi ha environmentally sustainable programs. Programmeringen må være i samsvar med det miljøet vi og våre og de vi skal tjene er en del av. Så for eksempel dette er jo så enkle boliger bygges mange steder. Det er meget tradisjonelt. Det er bare duk over staur. Stauren må tas et sted. En klassiker i vårt hjelpearbeid, men klassiker for alle utviklingene i disse områdene, er jo at mer mennesker i et område, fullstendig avskoging. Veldig raskt, til og med. Noe som er egentlig vært en skandale i humanitært hjelp i veldig mange år, er jo at man har fortsatt med at kvinner som henne skal ut og lete etter firewood, altså opptenningsved, til å lage mat og så videre, og da må de gå lengre og lengre for å kappe mer og mer av det som er av vekster, hvor de er eksponert mot seksuell vold og alle elementene i meget utrygge områder. Samtidig som hun kan jo få en ganske enkel solar power, altså solenergi, kjele, gruve, om man vil, eksistere. Alt dette er veldig akselererende nå. Vi må ha sustainable programs. Og da er jo solenergi. Det skjer nå en revolusjon. Altså når jeg reiser rundt, så er det nesten ingen steder hvor man ikke går over til solenergi. Vi er jo i land med mer og bedre sol enn Norge. Dette Jordan, og det er interessant, er at disse skolene får ikke bare nok solenergi til å drifte skolene. De får nok energi til å selge til lokalsamfunnet grønn energi, som igjen gir dem inntekt til å drifte skolen. Og vannpumpene her, en vannpumpe ute i disse tørkerammede områdene i Afghanistan, på solenergi, betyr jo at når dieselen ikke har... Altså nå er det dieselkrise i Taliban-styrte Afghanistan. Den ville normalt da stoppet med solenergi, ville den rusle gå til evig tid. Vi må også finne prosjekter der som bind carbon. Og her er det jo klart vi må komme til utviklingsministeren og andre med å spørre, kan vi nå tenke stort, altså hvor vi tredobler effekten? Vi hjelper mennesker med sysselsetting, samtidig som vi binder karbon, samtidig som vi gjør dem mer robuste for fremtiden. Treplanting. I Colombia har vi prosjekter hvor tidligere guerillasoldater lagt ned våpnene, og i stedet for da å bli sosialklienter, nesten sagt, så er de nå forsvarer de den regnskogen de tidligere slåss i mot avskoging. En langvarig yrkesjobb. Men da må utviklingspengene, humanitære pengene, og klimamidlene tenke sammen. Og Nordkapp, jeg kommer på slutten, er da Norwegian Capacity, samarbeidsprosjekt med flyktninghjelpen og UD, har nå hatt hundrevis av eksperter ute som lager
som får hele den internasjonale hjelpesektoren til å gå over til grønn energi. Female accelerator expert Anne i Uganda trener lokalt hvor den går over til grønn energi. Det mulig. En rapport vi nettopp gjorde med Boston Consulting Group, Empowering Africa's Most Vulnerable, hadde konklusjonen, jeg avslutter for det med det, for det også en slags spørsmål til politikerne her. Altså, hvis vi får den humanitære utviklings- og fredsbyggingssektorene til å jobbe sammen, så vil vi kunne revolusjonere hjelpearbeid, internasjonal arbeid i grønn retning. Sør-Sudan et sånt eksempel. Det alt for dyrt for oss. Vi har 400 ansatte i Sør-Sudan. Vi har mange kjøretøyer. Det utenkelig at vi skulle ha råd til å gå over til elektrifisering av vår transportflotte i Sør-Sudan. Så vi fortsetter å kjøre diesel fra Mombasa, Kenya, i dagevis fram til Juba, nye dager innover i Sør-Sudan. Veldig store driftsutgifter, veldig sårbart, veldig dirty. Vi får de andre 100 organisasjoner som i Sør-Sudan til å samarbeide om en investering. Skal vi investere i å elektrifisere hele hva heter det, flåten av kjøretøyer, driftet av svære med kraften fra solenergi, så vil det være regningssvarende på 3 år. Og så vil det være enorme gevinster i de neste 100 årene. Det må bli større investments og prosjekter, og vi må også de-risk solar projects, altså i den forstand gjøre dem mindre sårbare, mindre risikable som primær investering for alle disse organisasjonene. Der kunne Norge faktisk bli en foregangsland i å tenke stort, samtidig som vi kunne ta litt flere flyktninger i en tid hvor det masse flukt, og noen få land sitter med alle, og de rikeste landene gjør nesten ingenting til å gi beskyttelse. Og så kunne vi også tenke at vi, i og med at vi har blitt 5 ganger rikere, ikke 5%, 500% rikere altså per capita i min levetid. Jeg 500% rikere egentlig enn det mine besteforeldre var da de døde. Kunne vi da tenke litt utover den ene prosenten av rikdom som går i internasjonalt hjelpearbeid, sånn at vi kan også gjøre noe på klimakrisen, på toppen av å redde liv i kriger og kriser for øvrig. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Jan Egeland. Du skal tilbake på podiet etterpå når politikerne har snakket litt sammen først, så vi bare tar spørsmål til deg etterpå. Men jeg synes det var veldig interessant den praktiske tilnærmingen som ble vist frem her. Ting, klima og gassutslipp kuttes bare ved å ha den form for praktisk tilnærming som han viste her. Og det kan vi jo tenke på alle sammen, enten man driver flyktningarbeid eller hvor man enn måtte være. Så det kommer vi tilbake til, Egeland. Nå skal vi til Bjørn Halvard Samset, vår forsker. Vi pleier å ha mange forskere her på Klimafrokosten, og i dag har vi med oss Bjørn Halvard Samset. Du kan bare gjøre deg klar. I sommer så varslet FNs klimapanel at mennesker og natur på jorda er i stor fare på grunn av klimagassutslippene som ikke ser ut til å ta noen ende. Og klimaendringene er en trussel mot menneskeheten og må tas tak i med mye sterkere lut umiddelbart, heter fra FNs klimapanel. Og neste innleder har jobbet med FNs klimapanel. Du er en del av det arbeidet, og du, Bjørn Halvard Samset, er også seniorforsker ved CICERO Senter for klimaforskning. Og så er du forfatter også av bøker, og du har nettopp gitt ut en bok som heter 2070, alt du lurer på om klimakrisen, og hvordan vi kan komme oss forbi den. Og det er en bok som ble betraktet som et pedagogisk mesterstykke, skrev da en av anmelderne som jeg så. Så den selger du ut i gangen etterpå. Det er julegave med mening. Men det du skal snakke om nå, Bjørn Halvard, det er hva forteller den nye rapporten fra FNs klimapanel oss om endringer i ekstremhendelser og andre værforhold i årene som kommer, og hvordan kan disse fysiske farene
påvirke framtidig mulighet for matproduksjon og tilgang til vann i områder i verden som allerede under press. Det et stort tema. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Jeg kunne egentlig oppsummert dette foredraget på en veldig kort måte nå med enig med forrige taler. Vi skal bare få det med klimagrafer i stedet. Det var et godt, men dessverre veldig dystert innlegg fra Egeland. Det kommer til å bli i hvert fall dystert denne runden her også. Men det litt der vi og det et utgangspunkt for forhåpentligvis å jobbe oss videre og snakke bedre. Så det jeg ble bedt om å gjøre å snakke om klimaendringer og klimarisiko ut fra det vi har sagt til i dag fra FNs klimapanel. Det skal jeg gjøre. Jeg skal legge på litt andre ting også, men jeg hadde tenkt å begynne egentlig for å minne dere litt om hvorfor vi snakker om dette her, med en bitte liten historiefortelling til å begynne med. Dette en av de fantastiske illustrasjonene som Arild Midthun laget til den boka som ble nevnt her i sted. Det den første, som som hans visjon av hvordan vi mennesker litt symbolsk en gang satt i hulene våre, og var et ganske lite samfunn. Egentlig hadde det ganske trygt og godt inni noen huler. Vi var ikke utsatt for så veldig mye. Må se på at det litt metaforisk betydning, men etter hvert så beveget vi oss, altså fant ut at nå var det så stabile og greie forhold utenfor de hullene, at vi kunne gå ut og befolke verden. Og det har vi gjort i løpet av noen tusen år. Vi har blitt et milliardsamfunn. Der ute så har vi møtt fruktbare jorder, vi har møtt hav med masse fisker, vi har møtt alle disse mulighetene, og vi har også møtt været. Og det været, det har vi lært oss å utnytte, og vi har lært oss å tilpasse oss det. Vi har rett funnet ut hvordan den verden der ute fungerer, og så har vi blitt det der gedigende samfunnet som vi i dag. Men det klart, været har alltid vært en risikofaktor for oss. Det har alltid vært problematisk med ekstremvær. Vi har alltid hatt dårlig høst. Så det har alltid vært en viss sånn katastroferisiko for samfunnet. Dette liksom klimaforskningsvarianten av mye av det som ble snakket om i sted. Altså, vi har en viss mengde vær- og klimahendelser der ute, eller hazards, som det heter på klimaspråket. Guffende ting som skjer, som vi må utsette oss for. Men de hadde ikke gjort noe som helst hvis vi bare fortsatt satt inne i den hulen der, for hadde vi vært godt beskyttet fra dem. Vi har gått ut og laget et samfunn. Da har vi gjort oss selv mer utsatt. Vi har vært mer eksponert for det klima som der ute. Og i tillegg, etter hvert som vi har blitt flere og flere mennesker, gjort oss selv mer og mer avhengig av jordbruk og industri og strøm og internett og iPhone våre og hva det må skal være, så gjør vi oss selv også mer og mer sårbare når det kommer problemer i dette her. Og alt dette henger sammen og blir til det tema som heter klimarisiko, som det dette egentlig handler om. Nå skal jeg snakke mye om fysiske endringer. Vi kommer tilbake til dette på slutten. Husk at fysiske endringer bare en del av klimarisiko. Resten disse lokale forholdene som Egeland snakket om i sted. Denne rapporten som kom fra FNs klimapanel nå for noen måneder siden, den slår fast at global oppvarming har foregått en stund og fortsatt i god gang. Vi nå på sånn ca. 1,1 grads temperaturøkning i forhold til førindustriell tid, som vi regner med sånn ca. 1850-1900. Det det store tallet, litt over 1 grads oppvarming. Du får ikke perspektiv på det tallet, synes jeg, før du setter det i den sammenhengen som du ser her borte, hvor det samme grafen som begynner på år 0 eller år 1. Dette jo perioden hvor vi flyttet oss ut av de hullene. Hullene mye lenger bak, men sånn samfunnsmessig. Gjennom disse tusen årene her så bygget vi et samfunn. Her har ikke klima endret seg i det hele tatt. Nå gjør det det. Nå har vi denne vanvittig raske klimaendringen her, som uten sidestykke i vår moderne historie. Og temperaturen, det en nøkkelgraf, for den forteller oss omtrent hvordan resten av været men det ikke egentlig det som påvirker oss. Det alle de andre tingene som endrer seg. Når temperaturen endrer seg, så endrer også hetebølgene seg. Vi vet at vi i dag at vi måler mer hyppige og mer intense hetebølger, stort sett verden over. Vi vet at det samme gjelder ekstremregne. Vi måler hyppigere ekstremregn, vi måler mer intenst ekstremregn verden over. En god del steder så måler vi mer tørke. Vi måler endringer i hvor hyppig det blir skogbranner og hvor intense skogbrannene Skogbrannene flytter seg inn i nye områder, stadig nordover, innover over polarsirkelen for eksempel. Og vi måler veldig sterke endringer nede i havet. Vi bor ikke nede i havet, så vi merker ikke så mye til daglig, men det gjør livet i havet. Og det vi avhengig av på vår måte, også veldig merkbare endringer. Dette liksom overskriftskonklusjonene som vi har snakket om en stund nå. Men når vi snakker om sårbarhet og solidaritet og hvor det behov for hjelp, da må vi grave et hakk lenger ned og se på hvordan dette arter seg
ulike steder I verden. Og da begynner det å komme noen mønstre. Vi laget disse her stiliserte kartene for å vise endringene I ekstremvær. Det en stilisert verden med heksagoner. Alle steder du ser en rød heksagon, så har vi målt endringer I hetebølger. Der hetebølgene hyppigere og mer intense. Alle steder hvor dere ser tre prikker på en av disse heksagonene, to eller tre prikker, så vi veldig sikre på at den endringen kan knyttes direkte til global oppvarming, som igjen kan knyttes direkte 100% til våre utslipp. Dette endringer vi har forvoldt. Endringer du ser, dette går over hele verden, uansett hvor man bor. Når vi ser på ekstremregn, så endringene litt annerledes. Der det noen områder hvor vi virkelig måler sterke økninger I ekstremregn. Men her det veldig færre av disse prikkene. Det ikke nødvendigvis fordi det ikke forårsaket av oss, men det fordi at regnet så mye vanskeligere å forske på. Det tar mer tid. Og så ser vi deler av dette store kontinentet her nede, Afrika, hvor den gråfargen ikke betyr at det ikke noen endringer I ekstremregnet, for det det. Men det rett og slett at det begrenset målinger eller faglitteratur. Det et område hvor det bor ekstremt mange mennesker, og som jeg skal vise dere etterpå, som vi allerede vet, veldig, veldig sårbart, men hvor vi rett og slett ikke har nok forskning. Vi vet ikke nok om hvordan ting endrer seg. Det en alt annen utfordring I dette her. Så har vi tilsvarende, ja, du kan se, det gule heksagoner, det en nedgang I ekstremregnet. Det finner du ikke et eneste sted. Denne viser derimot tørkeperioder. Av den typen hvor, altså det finnes mange typer tørke, dette den typen tørke som går ut over biologien og matproduksjon. Den har vi også målt, store deler av verden, men igjen, ikke overalt. Så dette en type ekstremregn som treffer ulikt. Og mønstret på dette kartet her, vil si, det til en viss grad litt likt det mønstret vi så I sted, med at det ikke de rikeste delene av verden som mest robuste, som ser de største endringene I tørke. Det ligger et helt annet sted. Helt konsistent med det vi har sett tidligere. Det det målte mønstret. Hadde det bare vært det, så hadde vi jobbet, satt oss I gang nå og begynt å tilpasse oss. Det vil si, det gjør vi for så vidt allerede, men det jo ikke der. Klimaendringene de har allerede store konsekvenser, og vi vet også at vi vil ikke stanse med det første. Kort oppsummert, det ikke alltid man trenger grafer, kort oppsummering fra klimarapporten at jo varmere, jo verre. Det burde ikke overraske noen egentlig, da blir ekstremværet mer intenst. Men det jo også sånn at for hver halve grad oppover, så blir endringene, så påvirker endringene oss sterkere, fordi vi flytter oss lenger og lenger unna den her tilstanden vi møtte da vi gikk ut av hullene og ryddet og bygget oss grender og så videre, og fant et samfunn der ute. Jo lenger unna, jo vanskeligere blir det for oss. Her har vi en temperaturutviklingen fremover. Egentlig ser det litt som tidligere, men det ligger noen litt sånn viktige budskap I dette her. Altså, dette temperaturendringen frem til nå. Det det vi har målt. Og så veien fremover vet vi jo så klart ikke per I dag akkurat hvor varmt det blir. Fordi fremtidig oppvarming avhenger I all hovedsak av én ting, det fremtidig utslipp. Hvis vi hadde kuttet alle utslipp I dag, så hadde global oppvarming så stanset også I dag. Men det kan vi ikke, det vet vi. Samfunnet har en bremselengde. Hadde vi kuttet ut all fossilbruk I dag, så hadde det blitt en megakatastrofe, for vi mistet all energidelgang. Det kan vi ikke. Vi skal prøve å kutte dem så fort som overhovedet mulig. Og da må vi fra klimapanelets side, og fra klimaforskningens side, må vi se på mulighetene. Spennende fra en fremtid med ekstremt lave utslipp, altså hvor de kutter med 5-7% I året fremover, helt til netto null rundt omkring 2050. Det så raskt som noen overhovedet tror det kan gå an. På aller mest mulig optimistisk vis, eller en fremtid hvor vi bare pøser på med utslipp, og kanskje ikke egentlig klarer disse kuttene, øker på med kullkraft og alt sånt, altså mot det helt andre ekstreme. Ingen av de to skjer antageligvis. Verden havner et eller annet sted midt I mellom. Så det vi viser her, det verdens videre temperaturutvikling, fra det verste til det beste. Vi havner et eller annet sted mellom der. Og du ser, den der egentlig ganske smal en god stund. Det vil si at I den første 20-årsperioden, fra nå og frem til 2040, så vil temperaturen bare øke og øke, og dermed også konsekvensene, vil bare øke og øke, uansett hva vi gjør. Det bare noe vi må forberede oss på. Vi treffer 1,5-gradersmålet I alle disse 1,5-gradersgrenser, I alle disse scenariene. I ett av dem så vi så mye negativ utslipp fremover at vi sklir nedover igjen. Det en sak for et annet foredrag. Men se på fra 2040 til 2060. Her begynner det virkelig å bety noe hva vi gjør. Forbi de første 20 årene, I noen tilfeller, så flater faktisk endringene ut. Da begynner vi å stabilisere klima igjen. I andre så bare øker det og dundrer forbi 2-gradersgrensa, kanskje så tidlig som allerede rundt 2040.
Det er klart det der har enorme konsekvenser, men hvilke konsekvenser? Det da vi virkelig må begynne å grave, og da ser det sånn ut. Da var vi ferdige med disse fine, enkle grafene, ikke sant? Fordi at da møter vi dette her med at klimaendringene arter seg så ulikt forskjellige steder I verden, og vi har også ulik sårbarhet, ulike deler I verden, så dette et kjempeviktig kart. Du må grave helt ned I kapitel 12, dypt I rapporten, for å finne det. Men her ser du alle disse typene. Altså, vi har varme, vi har gjennomsnittsregn, vi har ekstremregn, vi har oversvømmelser av ulike typer, vi har tørkeformer, vi har skogbranner og brannvær, vi har vind, vi har snø og is, vi har kystendringer. Dette alle de hvor vi, uansett hva som skjer, vet at forholdene kommer til å forverre seg fram mot 2050. Og hvis vi blåser opp da det området her, sør for Sahara for eksempel, som et kjempeviktig område, så ser du at nesten alle disse ikonene kommer inn på en eller annen måte, I en eller annen styrkegrad. Det et eksempel den drar fram, fordi vi vet, jeg skal vise dere om et øyeblikk også, at det et område som kjempesårbart for egentlig det meste av endringer, av samfunnsmessige grunner som vi hørte om litt I stad. Nei, de blå, der det, de røde, der vet vi at hva den vil øke. Når det blå, så vet vi at hva den vil minke. Så det som minker, det isbreene. Det noen isbreer I det området også, de godt I ferd med å forsvinne. Alt annet av temperatur og flom og brandvær og alt sånt neste øke. Bortsett fra nedbør helt sør, eller i vest. Men igjen, det et såpass komplekst bilde. Hva betyr det for samfunnet? Det skulle jeg gjerne fortalt dere I stor detalj, men det virkelige svaret må dere vente noen måneder på, for det kommer da I del 2 av rapporten fra FNs klimapanel, som ser på hele dette bildet med eksponering og sårbarhet I tillegg til disse fysiske endringene. Da kommer alle de svarene, så følg med. Hvis planen holder, så skal den lanseres 21. februar 2022. Da kommer det mye av dette her. Men vi kan jo snakke litt om hva som ligger bak der først. Fordi at det har jo vært andre sånne rapporter tidligere. Og vi vet litt hvordan denne sårbarheten ser ut. Dette den typen grafer. Jeg viser dere en sånn teknisk figur her, fordi at dette kommer det masse av I februar. Så bare forbered dere på grafer som ser ut denne typen her. Dette såkalt burning ember-diagram, eller glødende kull-diagram. De ser det masse av dem, men jeg må bare ta et eksempel som handler om ustabiliteter I matsystemet på verdensbasis. Dette fra spesialrapporten som klimapanelet kom med om klimaendringer og land, som kom I 2019. Her har man da gjort en vurdering. Hva skjer fysisk, altså med ekstremvær og endring I middeltemperatur og alt det der? Hvor utsatte vi for endringene? Hvor sårbare vi når ting først skjer? Her det på global basis. Klart I rapporten så vil det komme masse på regionalplan også. Men på global plan så ser du, her det temperatur oppover, og fargen angir hvor høy risiko det. Ved 1 grads oppvarming, som der vi I dag, så vi allerede oppe I en forhøyet risiko, hvor vi forventer, og for så vidt allerede ser, prishopp og matproblemer, eller problemer for matvareproduksjonen, direkte knyttet til klimaendringene rundt omkring I verden. Når du går opp I dette røde området her, som vi treffer rundt 1,5 grad, så forventer man såkalt matsjokk, som essensielt kollaps av matvareproduksjonen I et større område. Når du kommer opp I det lilla, så det høy risiko for vedvarende problemer for global mattilgang. Og den lilla biten, den vurdert å treffe bare like over 2 grader. Jeg viste dere at I sted at det noe vi godt kan nå rundt midten av dette århundre, rundt 2050. Det den typen sånn risikosakene ser ut. Det kommer mange av dem. La meg bare nevne 2 andre rapporter som har kommet før jeg avslutter, fordi at det kommer veldig mye nettopp på sårbarhet nå, hvis vi snakker om de sårbare områdene. Verdens meteorologiske organisasjon kom med denne rapporten her for bare et par dager siden, State of the Climate in Africa 2020. Den viser blant annet mengden katastrofer. Vi kan diskutere hvordan man definerer katastrofer, men de har en egen, VMO har en egen definisjon på det. Antall katastrofer definert I forskjellige afrikanske land, skader som de gjør, og hvor mange mennesker som påvirket. Katastrofene de handler om, vi har epidemier som den lyseblå, det den eneste som ikke direkte klimakoblet, ellers det tørke, flom og stormer. Så antallet, der epidemier faktisk ganske høyt. Når det gjelder skader I bruttonasjonalprodukt, så kan man diskutere om det et godt måltall, men det det de bruker. Der det flom som stort sett kommer inn. Når det gjelder hvor mange mennesker som påvirket, så det tørke.
tørkeperioden som mange, mange utsatt for. Konklusjonen fra denne rapporten her jo bare at Afrika ekstremt sårbar for klimavariasjoner og endringer relativt til andre regioner. Det samme bildet får man fra en helt annen fersk rapport, som også kom fra, Chatham House nå, igjen bare for en ukes tid siden. En litt spesiell rapport. Den forskningsmetoden der rett og slett å spørre ekspertene. De spurte et par hundre eksperter verden over. Hva regner dere, nå som dere har jobbet med klima, klimaendringer og klimasårbarhet i lang tid, hva regner dere som de mest kritiske endringene som kommer? Hvilke områder mest sårbare? Hvor får vi størst problemer? Og så har jeg gjort en sånn oppsummering av ekspertvurderingene. Og da kommer det en sånn lang liste over altså de største effektene her ser dere stikkord som matsikkerhet, migrasjon globalt, matsikkerhet i sør- og sørøst-Asia og så videre. Når man oppsummerer det, så ser du at de 10 største, de handler alle om regionene i Afrika og Asia. Og de selve konkrete effektene som man mest bekymret for, matsikkerhet og migrasjon, og stor forflytning av folk, de kommer fra tørke, endringer i nedbørsmønsteret og hetebølger. Nøyaktig de effektene som vi har snakket om, at endrer seg mest i dagens klima. Og effektene vil bli størst der samfunnene allerede mest sårbare, hvor du kan få sånn dominoeffekter, hvor en type problem utløser en annen, helt til du får et potensielt kollaps av et samfunn. Dette dystre varianter. Det nøyaktig det samme budskapet som kom i forrige foredrag. Her kommer det ikke fra flyktninghjelpen, men her kommer det fra klimaforskere. Man relativt enige, så vi vet hva vi har å gjøre. Vi har utsatt oss for ganske tung klimasårbarhet, rett og slett klimarisiko, bare ved å bli et såpass stort samfunn. Nå vet vi det heldigvis, så vi vet hva som skjer. Da kan vi sette i gang og gjøre noe med det. Så da setter vi over til neste taler, tror jeg. Takk skal dere ha. Tusen takk skal du ha. Du blir jo her, så vi kan stille deg spørsmål underveis. Skulle det dukke opp noe av faglige floker? Da går vi over på neste taler, Stig Ingmar Tråvik fra NORA. Du her, du også. Norge en betydelig bidragsyter når det gjelder bistand og utviklingsarbeid, vil noen si. Noen vil tenke at det ganske så smålåtent, men klimakrisen kommer jo på toppen av de utfordringene som vi allerede har, og som Norge har bidratt til i mange, mange år. Og da blir spørsmålet, hvor og hvordan kan Norge best bidra med klimarelatert utviklingsarbeid og bistand? Hvilke analyser eller vurderinger legges til grunn når man skal velge prosjektene sine, og hvor er behovet størst? Det skal du svare på. Stig Ingeborg Tråvik, du avdelingsdirektør i avdeling for klima og miljø i Norad. Vær så god. Tusen takk. Veldig stas å være her i dag og få lov til å diskutere med dere. Nå har vi jo fått en ganske sånn sober redegjørelse for hvilke problemer vi står overfor. Om 10 dagers tid så er det klimaforhandlinger i Glasgow. Da tror jeg at dette kommer til å bli enda tydeligere. At land som rammet kommer til å si noen ting om Hva gjør dere med det? Nå har vi vært gjennom en pandemi som på en måte har gjort at dette kanskje har fått noe mindre oppmerksomhet enn vanlig. Men vi ser jo en tendens til at diskusjonen om klimatilpassning kommer opp. Diskusjonene om leverer rike land på sine forpliktelser kommer opp. Urfolk i alle internasjonale sammenhenger mye tydeligere på vi en del av løsningen. Vi hardt rammet. Får vi være med? Dette spørsmål som kommer mye, mye tydeligere. For Norads del så vi heldige med at vi har betydelig enighet i Norge om at vi skal bidra. Klima, natur og miljø henger sammen. Vi har mange gode forutsetninger. Men selv om vi har ganske mye penger til å være et lite land, så vil vår suksess vil avhenge av kan vi være innovative, finne de gode programmene, de gode måtene å jobbe på? Kan vi gjøre det attraktivt for andre land å være med på det vi foreslår?
kan vi gjøre det attraktivt for næringslivet å være med oss på det vi foreslår. Det tror vi noen av de utfordringene som vi står overfor. Så litt konkret til den aktuelle situasjonen. Noen av de tingene som vi tror det kan være grunn til å se nærmere på, sosiale sikkerhetsnett som har sammenheng med klima, klimatilpassede sosiale sikkerhetsnett. Mange rammet, mange blir rammet. Kan vi innrette sosiale sikkerhetsnett så at de både fanger opp de som rammet og legger til rette for positive endringer? Det tenker vi noe som vi skal jobbe ganske mye med fremover. Sammenhengene mellom natur og klima blir tydeligere og tydeligere. Jeg vet ikke om dere la merke til i Jan Egeland sin presentasjon, så var det et bilde fra Kongo. Det så ut som en Pac-Man. Det var da altså de menneskeskapte utfordringene, som var den gule delen. Og så var det klima- og naturmessige, som var den lille delen av den figuren. Det stor grunn til å frykte at det kan endre seg, at både den Pac-Man på Sentralafrika kan bli større, og at natur- og klimaendringer blir den største trusselen. Og det vi allerede vet at potensielt kan ha veldig stor betydning for hele Afrika hvis regnskogen i Kongo blir mer rammet enn tidligere. Derfor så tenker vi at det å jobbe med værvarselbasert finansiering blir viktig. Det å bruke digitale løsninger, satellittbilder, bedre bruk av den dataen vi har om vær på en måte som relevant for utviklingsland, blir kjempeviktig i årene fremover. Samarbeid med privat sektor. Dette går selvfølgelig både på hva de ikke skal gjøre, samarbeid om mer verdikjeder som naturpositive og ikke ødelegger natur, men også få med oss de store internasjonale aktørene på positive ting. Norge har gått i bresjen for et program som heter LEAF, som går på at land som i stand til å bevare skogen sin får utbetaling for stående skog, hvor Microsoft, Amazon, andre store selskaper med sammen med Norge, USA og Storbritannia. Denne type mekanismer tror jeg vi skal jobbe veldig mye mer med. Styresett en stor del av det. Bedre styresett legger til rette for mindre naturtap. Bedre styresett legger til rette for raskere omstilling. Dette går selvfølgelig både på skatt og den typen ting som vi jobber mye med. Men også på evnen til å unngå naturtap. Hvis vi skal bidra til endring, så må vi også gjøre noen ting selv. Så litt i likhet med det som Flyktninghjelpen har gjort, så Nora har også vært igjennom en prosess for å se på hvordan kan vi selv bidra til en grønnere verden. Hva vår rolle? Vi har laget en ny strategi hvor grønn omstilling står i sentrum. Per i dag så jobber omtrent en tredjedel av Norads ansatte med klima, miljø, natur, hav, skog hver eneste dag. Og alle Norads ansatte opptatt av det grønne skiftet. Så vi har vært igjennom en endring der. Selvfølgelig med full oppmerksomhet rundt at fattigdomsreduksjon i bånd for alt vi driver med. Det betyr at vi både skal gjøre mer på klima og miljø. Vi fikk en ganske klar marsjordre fra utviklingsministeren tidligere i dag. Den skal vi følge opp på. Men det gjør også at vi ønsker å støtte mer opp under andre klimaomstilling, også
i andre typer projekter, det vi utdanning, helse, andre områder, skal også dette være en del av det vi driver med. All norsk bistand skal være i tråd med Parisavtalen. Det fikk vi allerede en klar beskjed om fra tidligere utviklingsminister Ulstein, så det følger vi opp på, og det kommer vi til å fortsette med. Vi skal også redusere egne utslipp. Vi skal redusere våre egne utslipp. Vi skal halvere utslippene våre innen 2030. For oss også så betyr det at vi må reise blant annet på en smartere måte. Vi kan ikke reise like ofte. Vi kan ikke reise like mange. Vi må kanskje tenke oftere på, kan vi slå sammen reiser? Utslippene skal og må ned. Der har vi kanskje fått en av de få områdene hvor denne pandemien har vært positiv. Det har gjort det litt lettere. Jeg tror nok mange i Nord hadde også ville sagt, hvis vi hadde sagt dette for 2 år siden, vi kan bare reise halvparten så mye som vi gjør per i dag, så hadde mange sagt, da får vi ikke gjort jobben vår. Det er klart, nå så kan vi si, vi skal få lov til å begynne å reise litt igjen, så folk er i grunnen ganske fornøyd med det. Vi skal jobbe mer strategisk med partnerne våre. Vi skal være en god partner i dialogen med alle de vi støtter. Vi skal legge til rette for et grønt skifte hos de store utviklingsaktørene som vi jobber mye med. Vi skal også tenke enda mer på, nå har vi jo ganske mange verktøy i kassen. Vi jobber med klima og skog i mange land. Vi får nå et energi for utvikling. Vi har en god base med å jobbe med styresett gjennom det som er gjort med, gjennom olje for utvikling. Dette skal nå bidra til grønn energiomstilling. Vi bidrar gjennom ulike norske aktører til styresettutvikling i utviklingsland. Vi kommer til å se nøye på i de landene hvor vi har mange hooks, mange inntak allerede. Kan vi jobbe tydeligere i forhold til å hjelpe land til å iverksette sine nasjonale klimaomstillingsplaner, altså sine NDC-er. Vi skal bidra til både klimatilpassning og lavutslippsutvikling. Det er klart, fordi i de aller fattigste landene så er klimatilpassning, men klimatilpassning på en måte som er forenlig med en lavutslippsutvikling, det aller viktigste. I en del mellominntektsland så har vi grunnlag for å hjelpe til med reduksjon av utslipp også. I noen land, type Kongo, kan vi gjøre begge deler hvis vi jobber smart med skog, hvis vi jobber smart med landbruk, og hvis vi jobber smart med styresett. Vi jobber med Verdens meteorologiorganisasjon. Vi jobber for å få bedre globale fellesgoder på hver data. Når det gjelder matsystemer, så tror vi at det er en stor jobb å gjøre. Småbønder, som utviklingsministeren var inne på, kan være både en hær for å bidra til å beskytte naturen, klima, bidra til lavutslippsutvikling. Dersom 500 millioner småbønder i stor grad må ta nytt land, ta natur for å være i stand til å produsere det de ønsker, så går det ganske, ganske dårlig. Her trengs det både innovasjon og igjen samarbeid med næringslivet. Hvordan kan man legge til rette for mekanismer som gjør at småbønder får bedre betalt for det de leverer, uten å ødelegge natur? Fornybar energi kommer til å bli en kjempeviktig satsing for oss. Vi har lange tradisjoner. I gamle dager så var dette mye at vi var med for å bygge dammer, transmisjonslinjer, den typen ting. Vi er fortsatt engasjert i vannkraft. Vi tror at fremover så blir det enda viktigere å se på hva kan vi gjøre
gjennom smarte garantier, hva kan vi gjøre gjennom partnerskap med internasjonale organisasjoner for å bidra til klimaomstilling, hvordan kan vi legge til rette for smart finansiering. Som utviklingsministeren sa, en allianse mellom alle gode krefter der skal vi også være med på. Neste uke skal vi si enda mer om hva vi kan gjøre. Da legger vi frem en rapport som sier litt om hvilke muligheter vi mener ligger der fremover. Så jeg oppmuntrer alle til å følge med på den. En liten teaser på den. Den kommer neste uke. Og jeg tenker den siste biten der sier noe om hvilken retning vi går, altså sammenhengen mellom det som bra for mennesker, det som bra for klima og det som bra for naturen. Da sier jeg takk for oppmerksomheten og ser frem til resten av morgenen her sammen med dere. Takk. Da må jeg ha hjelp av deg, Anders. Kan vi få fram de to bordene der? For nå skal vi nemlig ha opp panelet her. Så da begynner jeg fra en kant. Vi jo veldig heldige og har fått gullrekker fra A til Å i dag. Og med all den kunnskapen vi har fått nå, og har det som bakteppe, så skal vi over i den politiske samtalen, for mye av dette dreier seg jo om politikk. Da kan dere komme opp, Guri Melby, leder i Venstre, stortingsrepresentant og tidligere kunnskap- og integreringsminister. Dag Inge Ulstein, stortingsrepresentant for KrF og tidligere utviklingsminister og styremedlem i The Global Center on Adaptation. Og så det Lene Westgaard-Halle, stortingsrepresentant for Høyre. Jan Egeland, du kan egentlig også bare komme opp og være med nå. Skal vi se om ikke vi bare gjør det litt mer sånn? Sånn, var ikke det greit? Man trenger liksom ikke å menge seg nå som vi har prøvd et år å ikke gjøre det. Så da kan dere stå to og to på hvert bord. Så da spør vi, hvilket ansvar har Norge som oljenasjon for å bidra til å begrense den globale oppvarmingen? Hvilket ansvar har Norge for å bidra til å gjøre fattigere land i stand til å klimatilpasse landene sine? Det er temaet nå, men bare litt sånn om situasjonsbeskrivelsen først. For når man ser dette her som Egeland har lagt frem, Samset har lagt frem, så kan man jo bli ganske deprimert. I hvert fall tenker jeg at dette er en veldig stor jobb som så kompleks at Guri, og så skal man klare dette her. Så nå sa jeg Guri, så nå kan jo du få lov til å begynne. Ja, det. Vi jo sånne sørlendinger som ikke skal banne de som er Guri. Sånn er det bare. Og for meg som kommer fra Bibelbeltet, så det liksom det man sa når man skulle legge litt vekt på ting. Ja. Så da, det noen ganger et fordel å ha et navn som også et uttrykk. Det var Guri og Søren som var i stedet for banning, sånn det bare. Men ok, hvis vi da tar utgangspunkt i vår hjemlige politiske diskusjon om klimakrisen, så tror dere at det har gått helt innover oss, hva man egentlig står overfor her, og som vi fikk beskrevet her i dag. Alle de utfordringene man har. Ja, man har utfordringer i Norge, man skal lage mindre olje, man skal øke bensinprisen muligens, store utfordringer, og det også. Da har dette gått innover oss, vi har sett her i dag, Guri Melby. Det tror jeg vel vi må bare si nei på. Eller jeg må nesten si at jeg håper det, for hvis alle hadde skjønt alle de konsekvensene, så hadde jeg jo kanskje håpet at også fokuset på både klimatiltak og utviklingstiltak hadde vært enda sterkere og enda tydeligere til stede. Men det er klart, altså det som bra er at i går hadde vi jo trontaledebatt på Stortinget. Og nå vi faktisk i en situasjon der alle partier er enige om ambisiøse klimamål for Norge. Og det heller ingen parti på Stortinget som benekter at klimaendringene menneskeskapt. Vi i en sånn annen situasjon enn det vi var for kanskje 5-10 år siden, der det en sånn felles erkjennelse av situasjonen. Men jeg skulle jo virkelig ønske at det var enda flere som hadde hørt foredragene til både Jan og til Bjørn her. To av de mest pedagogiske til å legge frem det her. Og selv om det dystert, så tenker jeg at vi kan liksom ikke tillate oss å bli deprimert. Det må bare føre til handling. Det liksom det eneste veien ut av det. Og det jo fortsatt også det. For eksempel innlegget til Bjørn mener jeg viser da, at det jo et rom her. I valgkampen så brukte vi mye en sånn setning. At vi den første generasjonen som virkelig kjenner klimaendringene på kroppen. Og vi den siste generasjonen som kan gjøre noe med det. Og det viser jo foredraget ditt. Det fortsatt et rom, men det begynner å bli veldig dårlig tid.
Og jeg mener jo at Norge åpenbart har et stort ansvar, både som oljeproduserende nasjon, og ikke minst den rikdommen som det har gitt oss, og de muligheter som vi da har, til både at vi selv skal være et sånt laboratorium egentlig, for å utvikle grønne løsninger, men at vi ikke minst må bidra med det vi kan bidra med, om det da er kapital til investeringer, om det er de gode ideene til hvordan man kan utvikle gode klimaløsninger. En ting jeg... Altså, Jan Egeland han brukte jo begrepet climate justice, og i et sånt internasjonalt perspektiv. Og her hjemme så har vi jo hatt begrepet rettferdig klimapolitikk. Det står i Hurdalsplattformen, og det blir mye brukt i valgkampen. Men i den norske konteksten så har ikke rettferdig klimapolitikk noe med internasjonal rettferdighet å gjøre i det hele tatt. Det handler bare om hvem som skal slippe å betale for klimakutt. Og det synes jeg er ganske navlebeskuende, så jeg håper jo at vi kan begynne å bruke det begrepet rettferdig klimapolitikk, men løft blikket litt, ha et internasjonalt perspektiv på det. Det tenker jeg er en sånn viktig jobb å gjøre. Hurdalsplattformen sier også at vi skal ha en klimapolitikk som ikke er moraliserende. Jeg lurer veldig på hva som legger i det, da. Fordi at, det kan vi også diskutere, ja, men nå tror jeg... For jeg tenker at vi har faktisk et moralsk ansvar for å ordne opp. Jeg tenker at vi kommer litt unna det. Og så skal vi selvsagt ikke stå der med pekefingeren, men det her er et stort moralsk ansvar for Norge. Det har jo vært litt sånn, hva skal jeg si, at man skal ikke snakke så mye om moral når det kommer til klima. Det har man jo hørt i mange år. Men hvorfor skal man ikke det? Ja. Som sørlending så skjønner jeg ingenting av det. Ja. Moral kan man ta inn hvor som helst. Så var det Wirkola. Nå har vi jo... Ann-Beate sa jo at hun hadde fått en jobb som var som å hoppe etter Wirkola, og det var jo deg, Dag Inge Ulstein. Vi må også ta den runden med dere andre, for man føler en form for fortvilelse når man ser dette her, og når man da sitter som politiker og skal operasjonalisere på denne fortvilelsen, hva tenker du da om situasjonen? Du, først kjekt å være her. Og det er jo nesten en litt sånn, noen paradoks da. Herlig at den har trukket inn på grann og feiret 50 og 75 år, men avstanden fra oss her på en sånn klimafrokost på grann til ja, jenter som er rammet akkurat nå, som kanskje har en funksjonsnedsettelse som gjør at du ikke har noen sjans i utgangspunktet, det er lag på lag på lag på lag på utfordringer i det området som vi ser der det er minst kunnskap om hvordan vi skal håndtere det. Og så vet vi at samme søren hva vi gjør, så kommer det til å bli verre frem til 2040, hva er det du sa? Om vi gjør leksa vår så godt som bare overhovedet mulig, og så tar det liv, det tar levebrød, driver folk på flykt, 216 millioner, hva er det du sa, frem til 2050, bare 90 millioner av Afrika sør for Sahara. Så vi har jo på ingen måte skjønt hva det handler om. På ingen måte skjønt hva det handler om. Og det er derfor liksom avstanden fra Grand Hotel til den virkelige verden er, så vi har en kjempeutfordring. Så det er for så vidt bra at de fleste partier på en måte har koblet seg på. Men det er liv altså. Akkurat nå. Så ja, nei, situasjonen, det vi i hvert fall må gjøre, det er at du utfordrer oss jo litt sånn i mellom linjene på om vi burde bruke mer penger. Jeg tror det ikke er realistisk, dessverre, å tenke at vi skal på en måte legge mer penger på den prosenten som vi bidrar med. Det er ikke realistisk å tenke at vi skal se mange andre giverland øke sin innsats sånn i den tiden vi er. Skulle gjerne ønske at det ikke var slik, men vi må skjerme det vi gjør, og rette den enda mer mot de som er mest sårbare. Vi må ha mer kunnskap i det området der det var grå felt på sliden her i sted. Og så må vi innrette den på en enda tydeligere måte. Og så tenker jeg at vi skal, der er noen marked, der er noen områder der vi kan ha stor klimaeffekt. For eksempel fornybar energi i mellominntektsland, der vi vet det er mye kull. Det skal ikke vi dra ut ifra det som er fattigdomsorientert klimatilpassningstiltak, som vi vet er det som er kanskje noe av det viktigste fra i dag frem til 2040. Så det er veldig mange konkrete grep som skal gjøres. Jeg synes det er fantastisk å høre den nye utviklingsministeren, som er så tydelig på at det skal være en hovedprioritering. Så vi kommer til å følge spent med og heie på det og bekke fra sidelinja. Vi skal videre til Lene Westgaard-Halle. Du har jo vært engasjert i dette temaet i mange, mange år. Og hva tenker du som en markant høyrepolitiker og klimapolitiker på den situasjonen som er beskrevet her i dag? Man vet jo fra før, men man får i hvert fall en slags oppvåkning når jeg ser det sånn som i dag, og får det presentert som i dag. Mm.
Nej, det är ju alltid lite sån att komma från Stortinget och de debatterna där och komma till seminarier som detta är alltid lite sån uppvakning för vi är ganska navelbeskuende och särskilt i klimatpolitiken och idag fram till nu så har vi varit igenom en sån lite sån där berg- och dalbana lite förklaring av hur illa det faktiskt är och en påminnelse om det men också lösningarna då för vi har väldigt många av lösningarna och det är väldigt mycket bra som sker så det är nog att inte grava sig 100% ner i klimatkrisen och allt det negativa men också huska på att det sker väldigt mycket bra och det är väldigt glad för. Och så är jag väldigt glad för att vi har Cicero och Björn Halvar som är tydliga och som står i klimatstormen som forskare. Det är helt otroligt att du må det som forskare, men som gör det. Och alla de som är engagerade i klimat, för den kampen är ganska tuff i Norge. Så till spørsmål om vi förstår eller om vi tar in över oss allvaret, jag tror inte vi gör det. Overhovedet inte. Jag är från Larvik. Det är väldigt långt från Stavern till Somalia. Och det är att klara som politiker och förmedla och förminska det gapet är ganska vanskligt. Så när du står där i debatt med, nu husker jag inte vad det heter längre heller, föreningen, partiet mot bompengar, och du är engagerad i klimat så är det ganska vanskligt. Så det jag upplever är utfordrande. För mig så är det nettopp det vi snackar idag som är kanske mitt utgångspunkt för att jobba med klima. I Norge så snackar vi väldigt mycket om CCS och elbilar och alla sånt ting och det är väldigt fint, men det med människor på flykt, det hur folk rammas av klimatförändringen i andra länder än Norge. Alltså vi har det så fantastiskt bra i Norge och det att vara ute på utsidan Norges gränser det ger en sån realitetsorientering som är nästan sån du klarar nästan inte att ta det in över det. Jag har varit i åpenbart ikke like mange land som deg har sett på dette her. Men det å være i de landene, og så komme hjem til Norge, og komme hjem til Stortinget og ha klimadebatt, det er nesten litt vondt. Altså. Og så mener jeg definitivt at vi har et ansvar. Altså, vi er et oljeproduserende land som har tjent oss steinrike på norsk olje og gass. Og så er jeg som ung og den generasjonen som skummer fløten av det, veldig glad for det. Men konsekvensen av det er at vi definitivt har en mye tyngre bør å bære, og et mye større ansvar enn andre land. Og det opplever jeg at noen ganger er litt vanskelig å få til i norsk politikk. For da blir man på en måte angrepet for å være motstander av olje, eller motstander av de som jobber i oljesektoren, og det er vi jo ikke. Men det er noe med det å ta det ansvaret og innse vad vi har påført verden, tror jeg er veldig viktig. Og så ble jeg veldig glad når jeg hørte foredraget til Stig her i sted, for det var sånn, den nye tankegangen som man har med klima og bistand er jeg så glad for. Jeg tror den er så riktig, og den er så utrolig viktig, fordi det med nye energiløsninger og klima og bistand, tror jeg, altså vi diskuterer aldri det i Stortinget. Så jeg tror det ligger så mye der som er utrolig viktig og som er en veldig stor del av løsningen. Så kan vi gjerne snakke om CCS, og vi kan gjerne snakke om alle løsningene vi skal ha i Norge, men det er noen ting vi gjør som har mye større impact enn at jeg kjører elbil. Men det som er bra her, at alle de tre her er jo nå i opposisjon, så nå har dere full anledning blir det liv? nå har dere full anledning til å skrive hvilke dokument 8-forslag og alle mulige spørsmål i spørretimen som dere bare vil. Og dere trenger ikke innom en sånn, litt sånn ullen koalisjon der alle skal være enige først. Så da har dere veldig, tenker jeg, en av de tingene man kan ta med seg herfra i dag, er det at dere har ansvar for å reise de spørsmålene her, også i Stortinget. For det er jammen ikke så lett å få øye på dette temaet når man bare gjennom det som er sagt og gjort de siste årene. Så da har dere fått det som en slags mission, eller ikke det kalles, herfra fra i dag. Så det kan vi også følge opp på senere frokoster. Så var det en ting som ble sagt både av Flyktninghjelpen og Norad, som jeg synes er interessant, og det er dette at dere, både Norad og Flyktninghjelpen var opptatt av at de skulle kutte egne utslipp. Og vi blir nødt til å innom den her i dag. For Norge har så høyt utslipp per innbygger at det er nesten utrolig at man har kuttet så lite på 4 år, eller 8. Så dere må si litt om hvordan dere nå skal presse den nye regjeringen med å få ned utslipp i Norge også fort, for det må man. 2 minutter på hver, og så må vi videre ut i verden igjen. Juri. Ja, det å kutte norske utslipp er viktig i det perspektivet her, både for at vi skal ta vår del av jobben, og så er det også med på å utvikle løsninger som resten av verden trenger. Da. Det er klart at i en del land som nå skal utvikle energiløsninger for å få opp velstandsnivået blant sin befolkning, så har vi jo sjansen til å kanskje hoppe over en liksom fossilalder som vi har vært igjennom, og det er jo også en del av det klimabistanden egentlig skal gå til. Så jeg tror disse to tingene henger veldig tett sammen. Det å kutte våre, altså det at vi kjører elbil er også et viktig del av det at verden skal kutte utslipp. Det at vi satser på CCS er kjempeviktig for at verden skal greie å kutte sine utslipp. Vi har jo en klimaplan, som da sier at Norge skal halvere sine utslipp innen 2030. Vi vet at
vi mest sannsynlig ikke har sterke nok virkemidler per dag til å nå det målet, at den nødt til å forsterkes. Det betyr jo, jeg vet ikke om det finnes veldig mange helt nye ting vi kan gjøre, som vi ikke allerede har på en måte begynt med. Så det betyr å skrute enda litt hardere på mange av de virkemidlene som vi allerede har. Da. Styrke investeringer I fornybar energi, gjør det enda dyrere å forurense, sørg for at vi ikke har unntak, sånn at alle nødt til å være med på dugnaden. Det tror jeg blir kjempeviktig. Og så har Norge en viktig rolle som pådriver da, I verden med satsing på klimabistand. Og en ting som jeg også håper vi kommer litt tilbake til, da, altså den her koblingen mellom sikkerhetspolitikk og klimaendringene, den tror jeg blir viktig. Og det der litt kunstige skille vi har, da, altså når vi snakker om å definere klimaflyktninger som flyktninger innenfor FN-konvensjonen eller ikke. Altså for veldig mange av disse stedene som Bjørn hadde opp, så det jo land som både preget av konflikt og sikkerhetsutfordringer intern fordrevne, men også da av tørke eller andre klimaendringer. Sånn at det her henger veldig tett sammen, og det mener jeg Norge, for eksempel gjennom vår rolle I Sikkerhetsrådet, har en viktig rolle I å løfte opp. Takk, Egen. Ja, jeg skulle gjerne ønske å bruke all tiden på det som ute, men det jo liksom det ansvar vi har hjemme da, som så viktig. Jeg husker at det, rett før pandemien brøt ut, så var liksom nyttårsutgaven I Aftenposten, den hadde noen sånne overskrifter med at charterflyet stod klar, champagneklokkene føyk I været, det var liksom all time high, kleskapet var fulle, og så stod det at forbruket var økt med 50% de siste 20 årene. Det var liksom nyttårsutgaven av Aftenposten. Var det en glassak, eller var det dårlig? Det var en glassak, det var så fine tegninger med her. Det var liksom, vi på vei inn I et fantastisk år. Og en tid. Og så smalt det da I mars, ikke sant? Og da var egentlig pandemien allerede I gang. Og jeg husker, det bildet får jeg aldri ut av hodet mitt. Fordi at altså, hvor var det vi trodde vi var? I forhold til hvordan verden allerede var et utrolig annet sted. Og det kan vi si om pandemien, men det jo akkurat sånn med klima og klimasituasjonen. Akkurat på samme måte som vi tenker at ja, men når vi investerer, når vi tar grep ute, så handler ikke det bare om solidaritet, det faktisk det beste vi kan gjøre for vår egen del. Altså om det så bare var for altså økende ustabilitet, uro, alt annet, så derfor så det liksom det vi skal gjøre for vår egen befolkning handler også om det vi gjør ute, det var mitt poeng. Men da kan ikke vi se, tror jeg, den samme veksten I forbruket de neste 20 årene. For mine barn så ikke det beste samfunnet, tror jeg, og det helt umulig at den ligningen kan gå opp hvis vi også skal nå to eller tre av de laveste scenarioene I den grafen. Så det tror jeg det virkelig, virkelig vanskelige spørsmålene som vi må ta inn over oss. Jeg tror heldigvis at vi har en ny og ung og yngre generasjon enn også, som mye tøffere. Som mye, mye tøffere enn oss på å på en måte være villige til å ta greper som skal til. Så det jo de tiltakene, drar ikke gjennom det som Guri tok, for at de jo veldig enige, og så må vi våge å kanskje stille noen andre spørsmål nå. Det mulig? Og nå det målet vi setter oss ute, hvis vi fortsatt skal rykke fra for første klasse, sånn som vi har gjort på de siste månedene. Da kan jo dere velge de partigruppene dere, om dere skal støtte de yngre når de butter, eller om dere skal ikke det. Så det kan jo bare dere legge dere på minnet. Så var det deg, Helene. Ja, jeg litt usikker. Definerte du oss som eldre nå? Jeg skulle tenkt det. Første gang du har snakket om det. Ja, jeg gjorde faktisk det. Nei, ikke eldre. Jeg tenkte middelalderen. Middelalderen, ja. Ja, ja. Skulle det bli noe bedre med deg? Ja, skal jeg få lov til å være litt blå? Så da får dere forberede dere på det. Jeg tror økonomisk vekst viktig. Jeg tror økonomisk vekst en forutsetning for å løse klimakrisen. Så det sikkert litt sånn der brandfakkel når man snakker om klima, men jeg tror det. Jeg tror I midlertid at den typen økonomisk vekst vi har hatt frem til nå, det funker ikke. Det helt åpenbart. Det jo grunnen til at vi der vi I dag. Så skal vi ha økonomisk vekst, så må vi ha en annen type økonomisk vekst. Jeg skal forklare litt sånn kort hvorfor jeg mener dette. Nå prøver jeg liksom å lage litt debatt da. Du får gjøre det kjapt. Litt sånn kjapt. Koronakrisen var for meg sånn det ultimate beviset på at det å stanse økonomisk vekst ikke svaret. Fordi når vi har negativ BNP, men vi fortsatt ikke klarer å kutte nok utslipp, så viser det at du skal gjøre livet til folk flest ganske kjipt, for at du skal kutte nok utslipp på den måten. Så du nødt til å tenke annerledes. Du nødt til å kombinere det å ha økonomisk vekst med en ny type økonomisk vekst. Jeg regner med at de fleste av dere her som har engasjert I klima kanskje har lest MDG-en, skal jeg anbefale det, Per Espen Stoknes sin bok om akkurat det tema, og det synes jeg interessant, fordi vi ikke gode nok I Norge på det. Det så vidt
vi klarer å være litt grønne på økonomisk vekst, eller så den økonomiske veksten vår veldig, veldig grå. Så vi har nødt til å ta noen ganske store grep, sirkulær økonomi, CCS, sånne ting som det. Jeg tror det avgjørende for å klare å løse klimakrisen, fordi vi kutta ikke nok utslipp under korona. Og så det veldig sånn enkelt å si når man sånn klimahippie, sånn som jeg da, og si at nei, vi må bare slutte med alt mulig rart. Men jeg tror ikke det løsningen. Så jeg tror det litt sånn viktig å ha med oss. Og så et litt sånn raskt poeng på slutten, og så litt den der, ja, vi møter veldig ofte da, den der, ja, men Norge så lite land, altså, det jo ikke så mye. Vi slipper ut så veldig lite. Hele verden lite hvis du deler det inn i 5 millioner innbyggere. Men vi slipper jo ut vanvittig mye likevel, så vi nødt til å ta noen ganske store grep, men jeg tror som sagt at vi nødt til å ha økonomisk vekst, men den må vris til, eller den må egentlig revolusjoneres litt, det ikke så ofte å høre folk sier det, men den må endres ganske mye for å kutte utslipp. Du skal få ord, men det ikke så ofte man hører folk i Høyre heller si at man skal revolusjonere noe, så det interessant. Men Jan Egeland, hva tenker du, hvordan kan dere i flyktningehjelpen liksom nyttiggjøre dere denne opposisjonen her? I neste, for å få på en måte ting i den retningen du vil. Hvordan kan du bruke norsk politikk? Ja, altså, vi jo stolte av Norwegian Refugee Council, og Norge har muligheter til å være såkalt pådriver, gå foran, være pioner, og så videre. Og det helt riktig også, du sier, Dag Inge, at det kan være vanskelig å øke et bistandsbudsjett fra, når vi har 1% med et annet land i verden, Sverige, hvordan kan vi øke det vanskelig. Men altså for det første så tror jeg vi i fellesskap da skal jobbe med å ikke gjøre det håpløst. Liksom. Og det altså, ofte så når jeg holder foredrag, så går jeg ned og så etterpå gjorde det i dag også. Og så, nå har jeg vel egentlig fått folk til å forstå at de skal gjøre noe, og så ser jeg rundt meg og så de fullstendig depressed. Liksom. Altså, det, man skal jo ikke... Altså, jeg som står i denne orkanen hele tiden og var nettopp i Afghanistan, skal til Iran, hvor det akkurat det samme katastrofer på flyktninger fra krig. Jeg jo optimist at vi kan gjøre utrolig mye. Altså, så det jeg prøvde å få med at det mulig å la kvinner i Afrika slippe å gå og kappe firewood. Det teknologi for det. Det mulig å for oss å fange karbon. Jeg nevnte prosjektet, kunne vi få 50 organisasjoner til å gå sammen i Sør-Sudan med kanskje penger fra Nord og andre til å fasilitere. Så kan vi gjøre fantastiske ting altså, med ny teknologi. Jeg enig med for øvrig at det må være vekst for å få det til, men den veksten må altså øremerkes for å møte en generasjonsutfordring. Så derfor tror jeg igjen at jeg har ikke sluppet taket på at et folk som har blitt, ikke 500% rikere siden jeg var gutt. Altså, hvorfor det slik at vi skattelegger så 1% da vi var ganske fattige? Altså, vi hadde 1% før vi hadde råd kjøtt hver dag, som det var veldig bra for klimaet. Eller, altså, før vi hadde privatbiler alle. Men når vi har blitt svimlere ikke, har vi fortsatt bare råd til 1%, altså 99%. Så jeg tror da at vi ikke kaller det en økning av bistandsbudsjettet, men en sikkerhetsinvestering i vår egen fremtid. Altså det er noe tillegg, og det er den som skal gå til klimatilpassing og klimatiltak andre steder. Hvis vi skal konkurrere med vårt arbeid for krigsflyktninger i Afghanistan, skal konkurrere med regnskogsflyktninger, vernmidler i Brasil, så går ikke ligningen opp. Nei, for det var jo ikke så veldig ambisiøst det du sa, Dag Inge, at man liksom ikke kunne øke noe her. Det er jo veldig mange andre budsjetter der man hele tiden går og tenker at det kan man jo. Så spørsmålet finnes det ikke noe rom for mye? Noe av dette dreier seg også om penger, og da synes jeg vi snakker om penger nå. De neste 5 minutter. Fordi at mye av dette dreier seg om penger, og det dreier seg om at Norge har tjent seg søkkrike på å eksportere utslipp. Og det dreier seg om at man er i en privilegiert situasjon. Så ta dette utspillet fra Jan Egeland nå. Hvorfor kan ikke dette økes når man ellers har blitt så rik? Det som bra da, at når norsk økonomi går sånn som gjør, så det 4 milliarder opp. Det vi snakket om nå, og vi la inn, og nå ikke det vi som skal endelig vedta det, nå blir det Stortinget og en ny regjering som får komme sin tilleggsinnstilling. Vi la opp til en tredobling av klimatilpassning.
Vi la på toppen av den prosenten et klimafond, der store deler av det kom direkte fra Finansdepartementet, nettopp for å skjerme det vi snakker om nå, og gjøre det mulig at vi kan ha klimatilpassning til de landene som er aller hardest rammet. Og så har vi tatt noe som type vaksineutvikling, som også går veldig direkte tilbake til oss og andre likestillende land, også utenfor den prosenten. Men jeg tror rett og slett bare etter å ha vært på innsida av behandling av budsjettet i Norge og se hvordan det er i andre land, så tror jeg vi må jobbe veldig tydelig med de 40 milliardene vi faktisk har, og hvordan vi kan få additionelle investeringer rett og slett, så gjennom klimafondet da. Altså når vi da legger inn 10 milliarder som vi gjør over 5 år, som Norfund skal bruke og investere i, og vi får 20 gangen på toppen av det, kanskje så mye som 100 ganger når vi både legger annen kapital fra private investorer og annen låneinvestering, kanskje 100 milliarder, toppen er 40. Det er jo sant vi må jobbe på helt mye nye måter på der vi får størst klimaeffekt, og så må vi bruke den kapitalen som vi har der det ikke finnes andre finansieringsstrømmer inn, som til klimatilpassning, som til å nå inn til de mest sårbare gruppene i vår bistand. Så tror jeg det er et enormt potensial på å se koblingen mellom det langsiktige utviklingsperspektivet og det humanitære, sånn som Egeland er inne på. Sånt, jobbe med fornybar energi, jobbe med å grønnvaske så raskt som mulig de pengene vi allerede investerer i. Da. Så stort potensial. Så jeg virkelig skulle ønske at vi kunne gå langt utover den prosenten. Det er ikke misforstå meg riktig, men jeg tror ikke det er den debatten som er den viktigste nå. Jeg tror faktisk ikke det er mulig. Jeg tenker vi må være realistiske. Og dessverre så er det sånn det. Men det er 40 milliarder vi kan nå veldig langt med. Guri, du skulle ha en kommentar? Ja, nå var det jeg synes jeg bare om den. Altså, hvis vi skal gjøre det litt sånn politisk spisser, så mener jeg jo, altså vi snakket om Norge som en oljenasjon og det ansvaret vi har. Jeg synes jo det er veldig trist at det ser ut til at vi da får 4 nye år med akkurat den samme oljepolitikken. At vi fortsetter og skal lete etter nye felt, nye områder å utvinne oljen, og vi vet at det ikke er bærekraftig. Det må jeg bare få sagt, og jeg vet at både Lene og mange andre i Høyre har et helt oppriktig engasjement for klimaendringer, både eller for at vi skal gjøre alt vi kan for å redusere klimaendringer både i Norge og i verden. Men det er ikke forenlig med den oljepolitikken som flertallet på Stortinget dessverre vil ha. Så vi kommer jo selvsagt til å jobbe for å få endret den. Men det ser litt sånn mørkt ut de neste 4 årene, men vi skal gjøre det vi kan for å pushe det i riktig retning. Og så når vi snakker om da, hvor mye penger vi skal bruke på det her, selvsagt så må vi, mener vi bør jobbe for at vi skal øke andelen, men jeg tror også Dag Inge har et godt poeng at det ikke er så veldig lett. Vi har jo spøket litt i regjering om at du har ofte hatt den enkleste jobben på alle sånne budsjettkonferanser. Du har nesten ikke trengt å dukke opp en gang, fordi at du vet at du får en prosent. Så der vi andre må liksom slåss med nebb og klør for hver eneste million, så har jeg, hvis liksom, vår totale pengebruk øker, så øker også dine budsjett. Så jeg har misunnet deg ganske mange ganger. Men vi har jo andre muskler vi kan bruke. Da. Vi har jo for eksempel SPU, altså oljefondet. En ting som er bra i den nye regjeringsplattformen er jo at man sier at det skal også være et verktøy til å nå bærekraftsmålene. Og så gleder jeg meg til å se mer spesifikt hva det faktisk skal bety. Da. Men det er klart at vi har ganske mange flere milliarder i det fondet enn det et bistandsbudsjett noen gang kommer til å bli på. Og det kan også brukes til det som Dag Inge snakker om som er kjempeviktig, nemlig det å tiltrekke seg annen kapital, da, privat kapital, sånn at det ikke bare er alle lands bistandsbudsjett som avgjør hvor mye penger vi bruker på det her, men at vi også greier å få med oss næringslivet på denne jobben. Og det å stille enda strengere krav til både vurderinger knyttet til klimarisiko og knyttet til oppfyllelse av bærekraftsmålene i bruken av Statens pensjonsfond utland, der tenker jeg at det er et kjempestort potensial som er ubrukt. Vi har kommet et lite stykke på vei, men det er veldig mye mer vi kan gjøre der som kan utløse ganske mye bra, både for investeringer og da for å redusere denne risikoen. Så dette med SPU i det grønnes tjeneste i verden, det kan vi også ha som et tema en gang, der vi forbereder det godt, og dere også har jobbet litt med det i mellomtida. Jeg foreslår at vi går inn på dette med bistand, altså det grønne, grønt fond og bistand litt mer, ikke bare pengene, men dere snakker om at man skal hoppe over fossilalderen i en del land. Man må jo ha energi i de fattige landene også. Hvordan kan man da, nå har man fått dette investeringsfondet gjennom Norfund i Norge, ikke minst takket være forrige regjeringen,
Hvordan kan man bidra til at man skal slippe å etablere enda flere fossile kilder og fossile utslippspunkt i fattige land? Er det noen som har lyst til å svare på det? Hvordan kan Norge ta en rolle på det? Jeg kan gjerne begynne. Ja. Nei, det er jo hele på en måte nettet. Det kan jo være å gjøre mer av det enn gjort tidligere. Norge har jo hatt en kompetanse som har gjort at vi har vært stor på både vannkraft og altså i mange av de landene som ikke har tilgang til energi. Det å jobbe med tilknytningsnettet og kapasitet på det er dyrt og krevende, men vi har kompetanse der også og kan virkelig bruke av den. Og der har jo vi mange fagmiljøer som har vært aktive i 10 år. Så det å øke det, og det er jo litt av det som er tanken bak disse her kunnskapsprogrammene som er gjennom Norad da, å bruke nettopp norske miljø på det. Men så er det jo lokal distribusjoner. Altså, det snakkes her om å sette solceller på brønner, eller det synes jeg er et utrolig godt eksempel, det med solceller på den skolen. Så plutselig så transformerer du et helt samfunn. Du myndiggjør kvinnene, du setter deg i stand på en helt måned, du tar ned risikoen. Altså, det er så mange ting som er knyttet til det som går på å få tilgang til energi. Så jeg synes det var mange gode eksempler som var tatt opp fra flyktninghjelpen her. Og der er jo de store humanitære organisasjonene en kraftig muskel, da. En stor innkjøp. De er til stede i veldig mange av de mest sårbare områdene og kan gjennom å bruke pengene som de har på en annen måte gjennom å investere i fornybar energi. Og der tror jeg vi kan være med å ta ned risikoen. Altså det å faktisk ha type garanti, ta ned risikoen, eller i hvert fall den tenkte risikoen i det, er en kjempeviktig rolle som bistand kan ha. Egland. Altså, jeg har liksom en drøm her om at vi kunne i fellesskap si nå skal vi skape 1 million grønne arbeidsplasser i Sahelbeltet tilknyttet grønn energi. Altså, det er sol sjeldent her i Oslo som vi ser. Det er sol hele tiden i disse landene. Det er jo noe av problemet det. Altså. Og likevel så går dieselgeneratorene overalt. Det er dyrt, det er, og det er også forurensende. 1 million arbeidsplasser vil bety også sikkerhet. Ikke en masse menn som rekrutteres til en massevis av volds og altså disse her sammenbruddsscenariene som man har ganske mye om nå i klimaprediksjonene, vil jo bety at, hør her, var jeg 17 år gammel i Mali, ja, og få tilbud om $50 måneden, helt sikkert fra jihadistene, eller garanti om $0 måneden ved å prøve å skaffe jobb i en sektor hvor det var ikke arbeid, så hadde jeg kanskje gått i den retningen, i den aldersgruppen. Hvordan kunne man ha gått fram for å få til den drømmen du hadde her? Ja, så da er det vi har den der rapport som vi gjorde med Boston Consulting Group, som nettopp viste at hvis en del organisasjoner går sammen, og det der giverland som Norge og Verdensbanken burde være mye mer liksom, investerende i et 10-årsperspektiv, ja, da kunne vi lage en fantastisk kjede basert på solenergi i disse landene. Men det er de initielle, de tidlige investeringene, er jo mye større enn det å bytte ut dieselgeneratorene rundt omkring. Altså, og da må du utdanne en massevis av ungdom til å fikse og ordne på disse her solcellepanelene. Altså, det blir en helt ny industri i disse områdene. Og til slutt så kan de eksportere til nabolandene sine når du får upgraden og så videre. Kunne ikke Norge ha startet den kronerullingen? For man må jo, som du sa, ha et stort beløp upfront. Norge, altså delvis så gjør jo, var jo det Stig var inne på, planlegger det. Men det der man kunne hatt et sånt NATO inn i Afghanistan, klarte å bruke trillioner, ikke milliarder. Trillioner var det mulig, for det var jo sikkerhet. Det var jo 9/11 og sånt. Altså, dette er sikkerhet. Så jeg har ikke gitt opp drømmen om å si, ja, men vi har et sikkerhetsfond her, for vi skal overleve i fremtiden. Og det kan komme som ekstra penger. Men selv om Norge er et lite land, så har vi jo en rolle inn i Verdensbanken og inn i andre og kan legge press. Absolutt. Der nettopp de store midlene faktisk ligger. Og det er jo noe som vi både har prøvd og som vi gjør mer av, tror jeg, for å få nettopp forløst de midlene. Det går veldig langsomt med Verdensbanken. Det ene, så var det Guri. Nei, akkurat det med sikkerhet er jeg veldig enig i, og den koblingen mellom klima og sikkerhetspolitikk tror jeg kommer til å bli viktigere og viktigere, og Norge går jo foran akkurat nå og løfter jo nettopp det.
Og så tror jeg det viktig at vi dreier bistand I mye større grad mot klimatiltak. Det har vært litt sånn brandfakkel å si tidligere, men jeg opplever at det litt mer som kommer til å få nå. Men ren energi, for eksempel sol, da, som du nevner, det handler jo om veldig mye mer enn klima. Altså, det handler jo om likestilling, tilgang på energi for alle. Det handler om utdanning, det at du kan sitte hjemme på kvelden når det mørkt og faktisk ha et lite lys som ladet opp I løpet av dagen og gjøre leksene dine. Så det handler om utdanning. Så tror jeg også det at den verktøykassa for å nå disse målene mye større enn bare den 1%. Da. Og I Norge, så, og det jo litt som Dag Inge sa, vi gjør ganske mye mer. Oljefondet, der har vi jo endret mandatet. Vi går inn I unotert infrastruktur. Det var jo en kamp, må jeg innrømme. Men det skjedde nå. Vi har Norfund som, altså vi snakker jo hele tiden om oljefondet, at vi tjener så masse penger på oljefondet. Norfund tjener jo mer. På veldig mange av disse prosjektene, så vi jo på ballen I Norge. Ja, forklar det. Det betyr at overskuddet fra de prosjektene egentlig minst like gode som investeringene til oljefondet. De viktigere, egentlig. For at det, viktigere, men også økonomisk... Fordi vi tjener mer I Norge, og det, så dette ikke... Og det opplever jeg litt sånn, når vi snakker om disse tingene, så tenker folk det sånn her altruisme, og vi skal være så gode og rike I Norge. Men det handler jo ikke om det, vi tjener penger på det. Det cold hard cash. Ja, vi hjelper folk, men vi tjener masse penger på det, så Norge blir rikere på det. Så det ikke en sånn... Og det opplever jeg ofte noen partier da, som kanskje veldig opptatt at ja, men vi skal ikke gi bort så mange penger, men det vi gjør for eksempel gjennom Norfund jo det motsatte. Vi hjelper folk, og vi tjener penger, og vi kutter utslipp. Og jeg hadde veldig lyst til å kommentere den olje og gass, men jeg skal du, det tar vi heller en annen gang. Ja, jeg skal bare si en ting til helt på slutten. Jeg har lyst til å skryte litt av Dag Inge for det fondet, for det når vi sitter og ser på sånne prosesser I egen regjering, sånn siden det bare oss her, og det litt sånn intimt, så skal jeg innrømme det at det, jeg klar over hvor mye du kjemper for å få til det, og det, noen ganger så det sånn at noen personer får til noe som veldig viktig, og det en av de tingene som jeg tror kanskje vi ikke har vært flinke nok til å løfte, for det gjennomslaget og det fondet der utrolig viktig, og kommer til å påvirke I veldig mye større grad enn det veldig lite presse som har skrevet om det, men det kommer til å påvirke veldig mye, så jeg vil bare si takk for det. Bra. Det synes jeg var veldig bra av Lene å gi den takken, det det ingen tvil om at du fortjener, og det jo nettopp den type verktøy vi da nå har fått opp, og som vi trenger nok mer av, helt sikkert. Men jeg synes også det solcelleeksempelet viser veldig godt altså de sammenhengene her. For det at da en del rike vestlige land har satsa på solceller, har jo også gjort at vi har fått en ganske stor teknologiutvikling, som gjør at det blir lettere å se for seg hvordan det her kan implementeres I en del andre land. Og det viser jo hvor viktig det at vi noen ganger dem som går foran da, og tar en del ganske dyre investeringer. Det ser vi også nå på CCS, ikke sant? Det ganske svære investeringer som vi må gjøre. Det ikke sikkert det blir lønnsomt faktisk, sånn I hvert fall ikke I første runde, men hvem det andre som kan gjøre det enn oss? Og så kan det gå til at vi da også utvikler teknologi som gjør at vi får nye grønne arbeidsplasser I Norge, men det kanskje aller viktigste jo at vi bidrar da med teknologi som senker terskelen for andre land og tar ned sine utslipp. Så det her viser veldig godt sammenhengen, så vi liksom nødt til å jobbe med alt da. Vi nødt til å jobbe med å kutte våre egne utslipp, vi nødt til å jobbe med bistand og vri den inn sånn at det støtter klimatiltak, utbygging av ny energi. Og så håper jeg at neste frokostmøte, da, eller ett av dem I rekka, kan nettopp handle om oljefondet, og hvordan vi kan bruke det enda mer aktivt. Vi har fått noen gjennomslag, der kranglet vi ganske mye. Men der tror jeg vi kan gjøre veldig mye mer, så kan vi nå ganske langt. Men dere snakker om store beløp her, og de av dere som på klimafokus, så ofte sikkert veldig lei av det tallet, men jeg tar det fram I dag igjen. Norge jo, bruker mye penger her og der, og Norge største aksjonær I Equinor, og I 2020 brukte Equinor 35 milliarder kroner på å lete etter ny olje I 14 forskjellige land. 35 milliarder kroner. Nesten like mye som det Norge bruker på bistand I løpet av et år. Brukte man bare på å lete, og så kommer alle investeringene I tillegg. Sånn at det jo penger I systemet her, og I FNs klimapanel, nei, I Parisavtalen så står det I paragraf 2c, at man skal bidra til, når man har skrevet under Parisavtalen, bidra til at de store pengestrømmene går I riktig retning. I en retning som gjør at man når Paris-målene. Så det mye jobb å gjøre her, for pengene finnes jo. Spørsmålet hvor tar de veien? Det temaet her. Og da dette med SPU og oljefondet, investeringer, hvor skal de pengene gå? Det et veldig godt tema som vi godt kan komme tilbake til. Så skal vi, synes jeg, vi må innom med dette med bistand til og klimatilpasse områder og landbruk. Det et tema som jeg tror mange I Norge ikke kan så mye om. Jeg kan heller ikke så mye om det, men ble fascinert av den halve milliarden med småbønder, som en slags her.
Og dette jo også interessant fra et norsk perspektiv. Hva kan man gjøre for å liksom sette i gang dette med små jordbruk og bistand? Hva kan Norge gjøre der? Vil du begynne der, Inge? Ja, altså det jo ikke tvil om at når folk hører ordet Parisavtalen, ja, for hvis du ser et par år tilbake, så tenkte en umiddelbart utslippsreduksjon, og that's it. Men altså det tre mål, du sa nå det tredje, om finansieringsstrømmer, og det andre, der det står at det skal være en balanse mellom det vi investerer nettopp i utslippsreduksjon og klimatilpassning. Og så har det vært litt vanskelig for oss å gripe hva det faktisk er. Men da er det jo blant annet det at de småskala bøndene er en viktig del av løsningen. De 500 millionene som vi snakket om. ISEMOD, altså en av de organisasjonene som har jobbet inn imot rapporten her, har vært og sett på hvordan de jobber over en årrekke, lenge før egentlig vi koblet oss på. Da er det jo hvordan de er løsningen. Mange av de bøndene, ofte kvinner. Og der en ser da, for eksempel med å ha mer naturbaserte løsninger, en, så får du bedre helse i det området, ikke sant? Der du har brukt kjemikalier og annet for å tenke du skulle på en måte få opp avlingene. Naturbaserte løsninger som mer klimatilpasset og tåler de variasjonene bedre. Øker avlinger dramatisk. Kobler du da på tilgang til energi, som gjør at jeg får lade mobilen sin, tilgang til markedet, ser hver data, selge på markedet, så kan jeg også begynne å investere tilbake inn i lokalsamfunnet sitt. Du får en effekt på helse, det får en effekt på utdanning, det får en helse på matsikkerhet, og så videre, likestilling. Så det er jo ikke tvil om at når vi skal nå de som er mest sårbare, så er det en, veldig ofte, småskala bønder som er i den gruppa, og så må vi vri det til at vi kan skape arbeidsplasser, skape bærekraftige løsninger rundt deg. Så det har jo vært en prioritert i utviklingspolitikken har vært det, men vi må øke den mye, mye mer. Der er ikke en balanse, så... Ja, jeg tenker at det liksom, hvis du går inn i den norske konteksten, er det jo sånn at det er relativt få som er matprodusenter, og så produserer vi ganske mye mat. Men i mange av de landene som vi har snakket om, så er jo de aller, aller fleste selv matprodusenter. I Sudan så er det vel sånn 90% eller noe som er småbønder. Så det betyr jo at det her omfatter jo omtrent alle. Og det som er krevende da, er jo... Altså, hvis folk da blir drevet på flukt fordi at livsgrunnlaget deres forsvinner, så blir det jo enda mer kamp om ressurser. Så det her er jo kanskje en av de aller, aller viktigste områdene vi er nødt til å ta tak i. Det er å sikre folk livsgrunnlaget der de faktisk er. Og det handler jo også en del om kunnskap og hvordan vi kan bruke teknologien til å utvikle måten man driver jordbruk på i mange av disse landene. At man greier å bruke da, de knappe ressursene man har på en god måte, og øke kunnskapsnivået til alle disse småbønderne, tenker jeg også blir veldig viktig. Så det her med utdanning, for jeg endelig lov til å bruke det som tidligere kunnskapsminister, altså det med utdanning, det at vi ruster folk enda mer også til å gi dem denne makten i sitt eget liv, til å skape sin egen mat, det er også kjempeviktig. Sånn er det, ja. Ja, så det er mulig å legge om landbruket voldsomt og skape også sysselsetting. Altså, må tenke sysselsetting. Det er enorme ungdomsgenerasjoner som kommer opp nå. Og blant de ting man gjør er sånn kitchen gardening. Altså, de har en liten landplott, og der har man all verdens små produksjon som familien er ansvarlig for på et veldig lite område med veldig liten bruk av vann. Alt er mulig. Mye av dette skjer, altså derfor igjen, det nytter, det er mulig å gjøre veldig mye. Det vi trenger er å kjøre de tusener av prosjekter opp til å bli millioner av prosjekter veldig fort. Og så bare nevner jeg også noe som Stig Torvik nevnte, som er sammen med flyktinghjelpen, det er Global Framework for Climate Services. Det er verdens meteorologiske organisasjon, og gjennom NOCAP sender vi ut meteorologer og klimaforskere til mange land, og poenget er å få klimavarsling. Altså, i Norge kan vi varsle om at det går i den ene eller den andre retningen med muligheten for jordbruk. Paradoksalt er det jo områder hvor det kan bli mer jordbruk i Norge i fremtiden. De aller fleste land vil bli vanskeligere. I Kina har jeg satt i det panelet, toppanelet i World Health Meteorology Organization, som lagde disse klimavarslingsplanen. Og vi reiste verden rundt. I Kina har de hundrevis av satellitter
som jobber nå på å gi dem data, og de begynner nå, og der de før var mais, blir det nå poteter eller omvendt, og så videre. First frost varsel, som liksom første frostnatta, skal de mer predikere sånn at ingenting går tapt. For linjene til forsyning fra produsent til forbruker skal være mye kortere. Så altså, de tilpasser seg for å overleve i fremtiden. De ikke nærheten av det i Afrika og andre steder. Vi må hjelpe dem også til den varslingen. Vi skal bare ha et kjapt spørsmål, og så vi holder på til tre over, for vi begynte tre minutter for, hvis det greit for dere. For vi begynte tre minutter for sent. Men det må være kort, ikke en lang utredning. Er den på? Ja, det en Andrew Kroglund, besteforeldrens klimaaksjon. Til dette med klimafinansiering, altså vi må sikte mot stjernene for å nå tretoppene, sies det. Og det, jeg veldig enig med det Jan sier, vi må være mye mer ambisiøse på dette, og det norske sivilsamfunnet tar jo med seg til Glasgow et krav i våre innspill til regjeringen, nemlig at vi skal bruke 65 millioner kroner årlig fra oljefondet. Det totalt urealistisk, men det jo slik politikk skapes. Det der vi den fjerde store påvirkningsagenten i Norge, sammen med næringslivet, staten og LO, altså det sivilsamfunnets innspill og samarbeid med politikere, får oss til å flytte grenser, slik at 65 millioner, det kommer vi til å nå en gang før eller siden. Siste korte innspillet, det at Norad bør finansiere studieturer fra afrikanske partnere opp til Marokko. I Marokko finner du Afrikas største solcellanlegg, Nord 1 og Nord 2. Det det mye å lære av, regional integrering. Takk skal du ha. Lene, du ba om en kort replikk. Det var jo mer et innspill, så jeg tar med meg det innspillet. Men det var bare litt det der med klimatilpassning, fordi jeg mener om at jeg synes det har vært veldig vanskelig når jeg jobbet med klimapolitikk, fordi for meg så har klimatilpassning vært en sånn da må du akseptere at det går rett vest på et eller annet vis. Og så gjør du jo det, dessverre. Og vi allerede langt inn i en... Altså, vi er nødt til å klimatilpasse, vi har kommet veldig langt. Men som bonde, så... Jeg bonde, og vi klimatilpasser jo hele tiden i Norge, og gjør mange grep allerede i Norge. Mye av det overførbart. Jeg veldig glad for at du snakket om satellitter, for jeg ble romfartspolitisk talsmann for Høyre i går. Og så spurte de andre personene, hvorfor du så opptatt av romfart, liksom? Det fordi jeg opptatt av klima. Fordi det viktig nettopp på grunn av det. Fordi den kunnskapen som også Guri snakket om, det å ha kunnskap til å klare klimatilpassning helt avgjørende. Så jeg tror kombinasjonen av kunnskap, teknologi og at vi gjør ting som bærekraftig også økonomisk, veldig mye av løsningen på det som vi var inne på klimatilpassning. Dere er velkommen her tilbake om et års tid, så da kan vi se hvilke initiativ som tatt i mellomtiden, hvilke endringer har skjedd, og hvor langt man kommet i denne tenkningen. Jeg tror vi må sette strek der, og jeg føler nå kanskje litt at det var veldig mye vi ikke fikk snakke om her nå. Selv om denne samtalen nå har vært i 40 minutter, så det mye man kunne vært innom. Så vi får se på dette som en start, og Jan hadde jo rett i det, at mange av våre klimafokus har dreid seg om hjemlige forhold. Så vi kan se litt på den prioriteringen både hos oss og hos andre. Så da sier vi det bare sånn. Hjertelig takk for i dag. Takk til publikum og alle innlederne. Neste klimafrokost, den skal foregå i Trondheim. Og den skal handle om batterier som klimaløsning og del av kraftsystemet. Og der det også en del nyanser og dilemmaer, holdt jeg på å si. Men det også, dette med batterier også viktig for energiforsyningen i de fattige landene. Takk for nå, så må dere huske at dere kan få kjøpe julegave ute der til venner eller gave til dere selv og alle på kontoret. Da lærer dere mer om Norge, nei, om klima 2070 som forskeren her kom med før i dag. På gjensyn, tusen takk til Kavli-fondet nok en gang, og på gjensyn alle sammen og vel tilbake på jobb eller hjem. Takk for nå.